Vi begynner med hvor var det vi møttes? Jeg husker mitt første minne fra deg, men jeg lurer på hva som er omvendt. Ditt første minne av meg, husker du det? For vi er tilbake på 90-tallet. Ja, vi er i juli 1994 på Trondheim. Ja. Jeg tror mitt første minne om deg er det samme som ditt første minne om meg. Så ja. Det er sånn, hvem skal starte? Jeg kan godt starte, ja. Men dette her er jo da 1994, ja. Så det begynner å bli mange år siden. Men jeg innbiller meg, så får du korrigere meg hvis jeg husker feil, men jeg innbiller meg at jeg hadde... Jeg lurer på om, jeg husker ikke om det var flere befal, men jeg var i hvert fall, jeg tror alle aspirantene var samlet. Det var opptak til befalskolen for kavaleriet, og jeg var sånn sommerbefal, var med og skulle selektere nye elever. Og jeg har et sånt bilde av at det er uhorvelig mange, så det er sikkert tidlig da i opptaket, men så jeg har en feeling på at det kanskje var 200 mennesker der, typ ja, 200 aspiranter. Ganske tidlig. Det var varmt, det var sommer, og det var alle var svette og hadde kjeften full av grus. Ja, for vi var ute på hogget, som det het. Ja. Vi drev og krøyp rundt på hogget i støvskyen. Ja. Så det er samme historien. Ja, og så innbiller jeg meg at det var ganske sånn samlet gjeng, og så kommer det en Hercules. Ganske lavt over oss, for det var jo, dette er jo rett ved Gardermoen, det er den gamle militære flyplassen. Og så kommer den Herculesen over, og så stopper nok alle opp, for den flyr såpass lavt at den dundrer litt sånn over oss. Og så kommer det fallskjermhoppere, altså militær, jeg tipper det var fallskjermjegere, som hoppa da static, line, utløst fallskjerm. Et lavt linehopp, alle stoppa. Det var ikke så mye pauser i den der aspirantdelen, i hvert fall ikke med det vi drev med der. Men alle stoppa, både befal og aspiranter og alt, for det ble sånn ærefrykt når den der Herculesen kom i lav høyde. Ja, og alle så opp. Alle så opp, og du kan jo lese skriften på veggen på Herculesen. Og så begynte det å tyte fallskjermhopper ut tilbake. Ja. Det er det første minnet jeg har. Og så rop. Jeg innbiller meg sånn, jeg har et minne av at jeg i hvert fall roper til alle sammen, og dere aspirantene, er det noen her som tror at de kommer til å gjøre det der om noen måneder? For greia var at veldig mange av de 200 aspirantene ville inn, for den befalskolen var bestående av fire linjer, fire forskjellige steder du egentlig kunne få fire forskjellige typer utdannelse. Det var Tov, det var Leo, altså stridsvogn, og så var det Storm, og så var det oppklaring. Og de fleste ville på oppklaring. Det var 12 plasser på oppklaring. Jeg var ikke på opptak på befalskolen for kavaleriet. Jeg var på opptak til fjernoppklaring, eller oppklaring. Ja, du skulle bli oppklaringsmann. Ja, det var derfor jeg startet der. Og det var de som kom inn på oppklaringslinja, de var det 12? Jeg trodde det var 14, plasser. Men da... Jeg trodde det var 14, men det spiller jo... Nei, det ble 12, og så fikk vi botten først, ja. En av de første kvinnene, så da ble det 13. Ja, var det sånn det var, ja. Mm. Så det var 12 utgangspunktet, 12 plasser. 12 plasser, og 200 stykker som krøp rundt på hovedet, og alle hadde lyst til å på fallskjerm. Ja, så det var av de 200, så var det da 12 som fikk plass, var utgangspunktet, og de 12 skulle få fallskjermkurs. Mm. Så jeg ropte da... Grunnen til at jeg ropte det, innbiller jeg meg liksom, er det noen her som tør faktisk å si at de tror de kommer inn på oppklaring? Så var jeg sikkert litt stolt at jeg var oppklaringsmann selv, så det var liksom sikkert litt, det var nok et element av det også, hvis jeg skal være veldig ærlig. Og så roper jeg der liksom, er det noen her som tror at de kommer til å gjøre dette her om noen måneder? Og så er det 200 ansikter som ser på meg da, og så er det en kar som rekker på meg, og det var deg. Jeg husker at jeg tok et skritt fram og rakket på hånda, og så så jeg deg i øya, Erik, og det var første gang vi traff hverandre, sånn. Ja. Og en seleksjon, både i forsvar og spesialdeling og alt, det handler jo om å aldri gjøre det skikkelig dårlig, og kanskje om ikke alltid å stikke seg så mye ut, og prøve i hvert fall den grovdelen. Første delen, første avskrelling av det første 100, så gjelder det ikke å stikke seg så fryktelig mye ut, for da får du PC, ikke sant? Det er sånn der. Men jeg måtte svare på spørsmålet ditt da. Ja, og jeg tenkte umiddelbart, enten er han der helt idiot, eller så er han en rå fyr som har selvtillit nok til å kunne si det. Så jeg var sånn, hvem er han?
Men da la jeg jo merke til det, og fra den dagen der sånn, så la jeg også merke til, altså jeg la jo merke til det resten av aspirantperioden, på grunn av at du turte å si det greiene der. Da hadde jeg fått et ansikt, liksom. Det var det. Og jeg sa det faktisk til Børge Ausland i går, tror jeg. At da la jeg merke til at han fyren der, han jo helt rå. Jeg tuller ikke, altså. Jeg husker at du var positiv, jeg husker at du var løsningsorientert, jeg husker at du var god med liksom, gutta rundt deg. Og så det jeg la aller mest merke til i denne aspirantperioden var at du var uhyre sterk fysisk. Altså voldsomt. Og du kom jo inn. Ja da, det var... Og det kullet der hadde jeg gleden av å være med i et halvt år, og være med å utdanne dere til oppklaringsmenn. Og det er kanskje, det har vi snakket mye om, Inge, men det, jeg tror kanskje det er det beste halvåret i mitt liv, sånn yrkesmessig. Jeg er ikke i tvil om at de årene der i forsvaret, og særlig den første delen, den har vært førende for meg resten av livet. Rett og slett det vi gikk igjennom sammen der, det å gå for laget, den der samholdet, slite, jobbe, det setter seg selv til side for å jobbe mot et felles mål. Jeg kan godt bruke litt sånn svulstord, men den uselviskheten da, som du er i en avdeling, en spesialavdeling, en del av et lag. Den har dratt med meg videre til polferdene mine, når jeg guida på Høyfjell, når jeg guida på Grønland, og dratt det med meg, sier jo for en grønlandskryssing for eksempel, så sier jeg at jeg ikke er så interessert i hvor mye folk har i pulken, så lenge alle er røffelig like sliten når vi kommer i camp om kvelden. Og det lagspillet der, det lærte jeg og fikk dyrka i de årene der. Da. Mm. Jeg har hatt noen av mine beste øyeblikk i forsvaret, og jeg husker så utrolig godt, jeg må ta frem det. 9. juni 1995, da hadde jeg mine siste tre fallskjermhopp fra Herkulesen. Jeg var 20 år, hadde bursdag, og jeg fikk fallskjermvingen av Harald Sunde, som var sjef for Jegerskolen, og som senere ble forsvarssjef. Da, jeg tror det var på toppen av livet, og siden har det bare gått ned. Mindre hår og ja, mer erfaring. Ja, det er morsomt da. Vi nærmer oss liksom, de har det 50, og så når vi er på tur sammen, Inge, så snakker vi fortsatt om, vi snakker jo fortsatt mye om det halvåret vi hadde sammen der på befalsskolen. Det var jo et fantastisk kull. Jeg husker jo mange av de gutta der fortsatt, og det kullet, det var en fin gjeng, altså. Og det var uhyre. Jeg har sånn inntrykk av at dere var liksom store og bøse alle sammen. Det var en fysisk sterk gjeng, og så var det, dere kunne gå langt og tungt med sekk. Det var liksom inntrykk av at det kullet der var, det var mange seige jævler der, altså. Og det er jo kjempe, det er det, og jeg lærte utrolig mye av det, og det jeg har dratt det viktigste der, jeg har dratt det videre med meg i livet. Jeg slutta jo, håper jeg si, forsvarskarrieren etter en stund. Jeg hadde 5 år som skarpskytter i en mobiliseringsavdeling. Det som heter Heimerns spesialavdeling i sin tid. Fikk lov å dyrke en del av de tingene der, men det viktigste jeg har gjort er tatt med meg mye av den lærdommen videre. Da. Mm. Og tatt det over i ekspedisjonslivet, da. Over i reiselivet. Det å få til ting, det å tenke fram. Det å både ha to tanker i huet på en gang. Da. Altså, neste måltid er viktig, og neste skritt er viktig. Mm. Men også kikke rundt neste sving. Da. Mm. Det å være klar til strid, for eksempel, som vi lærte i forsvaret, og som du har vært en del av, og dyrke for veldig mange, og overføre det til bare en enkelt tur i Jotunheimen, eller en stor ekspedisjon. Da. Mm. For prinsippet er det samme om du skal være borte i 50 dager, eller om du skal være borte i 5 dager. Mm. Om du jobber i et lag på 3, eller om du jobber i en bedrift med 300. Det er laget som gjelder. Så jeg tror at det er mindre plass til soloutspill i forsvaret enn det kanskje er andre steder i verden og livet, da, enn i næringslivet og en del andre ting. Det er en lagsport. Da. Mm. Fantastisk å kunne dyrke det. Ja, det er, vi skal snakke mye om ditt ekspedisjonsliv. Jeg bare lurer på om vi skulle dvele litt mer med hva vi lærte på disse første årene våre i forsvaret, men... Vi har snakket uhorvelig mye opp igjennom de siste årene, liksom,
hva vi lærte og hva som var bra med forsvaret. Og vi er jo veldig glad i forsvaret begge to. Selv om vi ikke fikk noen karriere der for resten av livet, noen av oss, så er det, liksom, det er ganske sånn interessant hvor mye de årene, og spesielt det første, altså første befalsskoleåret, det er fascinerende hva vi lærer. Det har sikkert noe med alder å gjøre, og det er sikkert noe med at vi kommer fra, håper jeg, den trygge hjemhavnen, og så blir satt i et helt nytt system. Men det er sånn, jeg er veldig fascinert av hvor mye vi liksom... Ja, jeg er veldig fascinert av hvor mye jeg fortsatt bruker av hva jeg lærte det første året, de første 2-3 årene i forsvaret. Altså, det er helt sånn superfascinerende. Ja, altså, det er jo alder og... Ja, nei, det er spennende. Hva er det egentlig? Hvor er mekanismen her? Jeg tror alderen... Vi er veldig formelige som 19, 20, 21, 22, 23-åringer. Veldig formelige. Mm. Nå er vi jo middelalderende menn, begge to, i 40-årene, og vi kan gjøre noen justeringer, og vi får jo... ja, det å få barn, det å få liksom forhold, og man gjør en del justeringer, kanskje etter hvert når man blir... Så hvis man blir besteforeldre og så har man justert litt, men personligheten er jo lagt. De store linjene er lagt. Mm. Så jeg tror at man har ganske store muligheter til å ta store valg, da. Større valg når det 19 kanskje, av de store flyttene. Og det... Ja, valgene der får i hvert fall større konsekvenser. Ja, riktig. Det kan være mindre valg også, som på en måte setter kursen, og så får det over tid større konsekvenser. Du sa sommerfugleffekten, altså en liten justering, altså et lite valg når du 18-19-20, skal jeg søke på befalsskolen, skal jeg ikke gjøre det? Skal jeg søke på den linjen, skal jeg søke på en annen linje? Blir jeg kompis med han eller henne? Se opp til det jeg befaler, respektere den. Har skolesjefen noe vettugt å si? Hvordan påvirker det en? Så det er helt, det er jo, og det er jo på en måte litt sånn skremmende, for nå har vi jo begge barn, og vi vet at når du 17, 18, 19, så tar du faktisk en del valg som får konsekvenser. Og så prøver jeg å si til mine barn at ja, men du kan alltid justere tilbake igjen. Men du verden, det er nok en kjensgjerning at det du gjør som 17, 18, 19, ja, opp til 2, 3, 25, får ganske store konsekvenser på godt og vondt. Da. Når sammenligner det er elgjakt nå, så kan du sammenligne med når du skyter en kule eller, som skarpskytter eller som jeger. Når du skyter en kule ut av børsa di, og den vinden som du har på standplass, eller den vinden du har på posten din, den påvirker kula ganske mye. Hvis den kommer tidlig i prosjektilets flukt. Og det er på en måte tenåra, og den fasen du går inn i. Så kan selvfølgelig den kula påvirkes. La oss si at du skal skyte på noe på 200 meter. Da. Og du får vindpåvirkning av kula fra 150 og ut, så får du en justering, og du får en effekt. Men det samme vindkastet, de første 5, eller første 10, eller første 50 meterne på kula, får en større effekt da. Så det er sånn lite bilde på at man skal alltid justere, og det er jo det vi har brukt mye tid på, å snakke om alle de små valgene, alle de små 1000 valgene som du tar. Hva slags effekt for det? Jo, du får en kjempeeffekt i sum. Hver for seg får du egentlig ingenting. Nesten ingenting. Og det er jo noe vi på en måte også... Vi så tydelig at disse små valgene, hvis vi skal ta litt om det, da, altså det er sånn, hvis du kjenner en lite gnagsår når du går på en lengre øvelse, altså hvis du dag 1 på en lengre øvelse kjenner at du begynner å lugge litt i hæren, og du får et lite gnagsår, og du gir beng, så kan jo det gnagsåret utvikle seg til å faktisk ødelegge hele oppdraget etter noen dager, fordi det blir stort og pulserende åpent sår, kontra om du faktisk tar et valg om å teipe det med en gang. Ikke sant? Det er jo... Gir du beng i utstyret ditt, passer du ikke på skoene dine, passer du ikke på våpenet ditt, så kan det få store konsekvenser. Og det følte jeg liksom at vi ble indoktrinerte. Men jeg mener jo det er en kjensgjerning også i det vanlige, hva skal jeg si, sivile liv da. Selv om det ikke er like åpenbart, så har disse små valgene faktisk ganske store konsekvenser over tid. Så jeg elsker det, jeg uttrykker litt, det er mye. At hvis du gidder å trene bittelitt, eller hvis du gidder å ta tak i noe med en gang, eller hvis du tar den vanskelige samtalen i stedet for utsetten, eller hvis du ringer en kunde, to kunder, tre kunder, potensielle kunder ekstra den dagen, så får du over tid store utslag. Er du flink til å dyrke kjærligheten med en hyggelig lapp på kjøkkenbordet, eller en blomst, eller et kompliment, i stedet for å utsette det, så får det konsekvenser. Da. Og jeg er veldig fascinert over hvor... jeg ser det i toppidretten også veldig sånn tydelig, at det, liksom, de som
de som evner å ta litt mer av de rette valgene, de får over tid ganske dramatiske forskjellige resultater. Da. Så jeg husker Børge Åsland også sa dette her med at gjøre ting skikkelig, å ha den innstillingen påvirker resultatet voldsomt over tid. Så det er en av de tingene vi har tatt med oss fra den perioden der, absolutt. Altså. Man drar det litt videre også, hvis man for eksempel har en periode av livet som ikke noe særlig bra. Alle vil jeg tro gå igjennom og ha en bølgedal eller bonde litt, eller det skjer ting. De har det litt bra hver dag. Mm. Litt grann. Det for eksempel stå opp riktig. Det å ja, registrere at man har tør på beina når det regner. Det en historie vi har snakket om før. Det å vite, liksom, ja, det bra. Hva status nå? Der tror jeg både spesialavdelinger og en del andre mye flinkere enn snitt av samfunnet til å si hva status nå? Mm. Så hvis du spør meg nå, Erik, hva status nå? Så sier jeg, fy faen, det her skikkelig bra. Mm. Det er det største problemet jeg har akkurat her og nå, at kaffekoppen ferdig med å bli tom. Og da har man det ganske bra. Det liksom akkurat den lille bobla vi har her. Mm. Og så kan du si, ja, men hvordan har du det egentlig? Mm. Og så kan vi begynne å skrelle. Mm. Men det å dyrke, det å ha det litt bra hver dag, selv om ting går til helvete, eller selv om det inne i en forferdelig krevende periode, det kanskje også noe av det viktigste jeg har lært fra Forsvaret, som jeg har dratt med meg gjennom ekspedisjonene, og opp i den dag i dag, da, når jeg har blitt 46 år, og det å ha det litt bra hver dag i 46 år, er ganske mye bedre enn å lure på, ja, vente på at det kommer en dag, eller det, og nei, jeg skal få det så bra til helgen, for da er det fredag. Ja, ha det litt bra i dag, da. I dag er det torsdag. Jeg har det kjempebra, jeg. Akkurat nå er det helt supert. Og selv om resten av dagen blir ordentlig dårlig, da, så har jeg hatt det litt bra. Så jeg dyrker morgenene, særlig med barna. I dag har jeg hatt en fantastisk morgen med barna. Drukket kaffe, vekket dem, hatt en fin frokost. Og så blir det krevende. Sover de fortsatt ute, eller? Gutta sover fortsatt på verandaen. Hvor lenge har du din kjære sønner? Ja, nei, det blir... Jeg må bare ha det. Det var ikke noe lissepassning det, det var egentlig... Nei, de har valgt å sove ute på verandaen i 5 år. Så nå, november nå, er det 5 år i soveposen. De har ikke sovet på gutterommet sitt, de har sovet ute på verandaen. Ja, hjemme hos meg og hjemme hos mammaen sin. Vi bor på hver vår side av veien. I et flott foreldrefellesskap så bor de ute på verandaen. De har sovet inne på litt sånn hytteturer og hvis de har vært på sommerferie og andre steder. Men hjemme i de to hjemmene der, har de kun sovet på verandaen i 5 år. Når det blir om et par uker. Og det er noe de fant på selv. Nei, du kastet dem ut på hverandre. Ja, jeg gjorde det. Ikke ring barnevernet. De har gode soveposer, det skal sies. Det er på en måte ikke der vi sparer. Friluftsgutter, altså. Jeg synes det er litt kult. Men nå er det vel gått så lang tid at de tør ikke å snu, liksom. Ja, det, vet du, sengene ligger oppredd inne på rommet, så den dagen de velger å flytte inn, helt greit, vet du, det er bare... Det blir ikke nevnt med et ord. Men nå skal jeg si noe rart til deg. Ja. Når vi prater nå, så prater vi litt annerledes enn om vi bare hadde vært ute og gått i fjellet. Er du med meg? Ja, jeg er helt enig. Fordi når vi snakker nå, så har vi litt sånn i bakhodet at det er noen som lytter. Mm. Og det gjør at vi snakker bittelitt annerledes til hverandre. Mm. Det gjør det. Så jeg lurer på om jeg skal utfordre oss på at vi skal puste dypt, og så later vi som om det er bare oss to. Mm. For jeg merker at vi snakker med en annen, litt annen toneleie, med en annen snert, eller med en annen, det blir en annen greie. Mm. Og jeg vet ikke om vi klarer det, men det er grunnen til at jeg sier at jeg skal for første gang i mitt lille podcastliv, så skal jeg prøve å bare late som jeg sitter nå med deg alene. Det er jo også fast, det er kanskje fordi vi er såpass nærme. Siste gang vi hadde lange, så vi hadde en uke i Jotunheimen i sommer, hvor vi gikk på tur. Og vi er jo skravlekarer begge to da. Altså, snakketøy i orden liksom. Ja, vi var jo fascinert av hvor mye vi pratet høl i huet på hverandre. Vi skravler høl i huet, altså. Vi sov 7-8 timer hver natt, og de 16 andre timene skravlet vi da. Ja, vi gikk og pratet. Ja, ja, vi gikk og pratet. Og det som var ganske kult er at av og til så har du ganske mye på hjertet da. Og andre ganger så har jeg ganske mye på hjertet. Jeg tror vi oppsummerte på slutten av uka at jeg tror det er sånn røffelig 50-50, ass. Men det var timer hvor jeg ikke slapp til. Og det var timer hvor du kanskje... Monologen min, ja,
Så var ja, men det men det noe, det funker jo fordi at vi grunnen til at jeg liker å prate med deg at jeg opplever at du veldig reflektert og jeg lærer noe av deg så jeg liker å høre på deg men jeg liker også å prate til deg fordi at du jo god til å lytte så det går jo I et bankans kjør så kanskje den liksom det å ha verdens beste samtale få fram noe magien dette en ramme vi aldri har hatt før den rammen vi har hatt de siste, I hvert fall de siste tre årene, har jo vært trening og tur. Mm. Og før det, vi har jo beholdt relasjonen fra 1994, av og til ganske tett, og andre ganger noen år hvor det har gått litt. Jeg har vært travel, du har vært travel. Men vi har jo hatt en relasjon nå I over 25 år. Og det første gang vi sitter på hver vår stol overfor hverandre og skal snakke sammen. Mm. Ja, for du har alltid vært du har alltid vært der at vi skal prate så skal vi ut på tur. Ja, hvis, jeg jo en, du liker ikke å sitte på kafé. Nei, jeg ikke noe jeg driver oss bevegelse, snakker I bevegelse. Ja. Det viktig de beste vennene mine og de beste samtalene synes jeg kanskje kommer I bevegelse. Og det jo kanskje derfor vi har en annen ramme, så men det jo men vi prøver. Vi prøver. Ja. For det som skjedde etter at du slutta I forsvaret var jo at du begynte med tur, og det har jo jeg har jo latt meg fascinere og inspirere av dine turer hele veien. Du begynte med Norge på langs på vinteren. Ja, det var ikke helt, det var, ja, det var jo, rekkefølgen jo litt sånn at jeg starta jo, jeg har alltid vært mye på tur, blitt banka ut og litt sånn som jeg gjør med barna nå, så blir jo... kan det bli for mye av det gode, og sånn det med de fleste ungdommer. Men når jeg kunne begynne å ta egne valg igjen, etter videregående og etter forsvaret egentlig, så startet jeg jo på turer, Jotunheimen, fjell. Og så hadde jeg en stor drøm om å krysse Grønland. Så det gjorde jeg den første liksom, langturen. Og var det første? Nei, det var jo ikke det. Den første langturen var jo 96, når jeg var ferdig I forsvaret. Da dro jeg jo rett I Afrika, klatret Kilimanjaro, eller klatret, altså besteg Kilimanjaro. Ja. Og så balla det på seg, og så ble det Aconcagua, og så ble det lange skiturer. Men det litt sånn, når man spør Arne Næss, liksom, når begynte du å klatre? Og så spør han, ja, når slutta du å klatre? Mm. Og det litt samme med meg med ture nå. Når begynte du med ture? Nei, når slutta du? Mm. For jeg har egentlig alltid gjort det. Mm. Og heldig, de årene I militæret var jo bare en lang ekspedisjon. Mm. Men jeg dro den videre. Noen går og kjører karriere og krigsskole og utdannelse og sånn, og jeg dyrka friluftslivet. La frem meg børsa og begynte å tenne bål igjen I skogen, for det gir meg glede. Men akkurat som jeg sto frem på hogget, I grusen når den Herkulesen fløy over oss, når vi ble kjent første gang, og jeg sto frem og sa at jeg har lyst til å hoppe fallskjerm I forsvaret, så gjorde jeg jo det når jeg var 14 år også. Da sa jo jeg at jeg skulle bli polfarer. Så det jo historien min. Polfarer og klatrehistorien min startet jo lenge før de første turene. Den startet med en drøm. Mm. Og jeg, når jeg var guttunge, så gikk jeg med avisen, Aftenposten, Og hver fredag så var det A-magasinet, og hver eneste A-magasin så var det en reklame for Rolex på baksida på hver fredag. Og jeg var alltid spent på fredager hva slags Rolex-reklame det var. Og det var Rimi Barton, og det var liksom hvem det som på baksida. Jeg var ikke så opptatt av de som spilte golf og de som drev med piano og sånn, men liksom, ja, Hillary og Tenzing, og de hadde jo Rolex på hånda, og ja, I hvert fall. Den historien der da, den som blir fortalt. Så jeg var 14 år, så bestemte jeg meg for å bli polfarer. Så det på en måte den store drømmen og det store målet. Fordi du så den Rolex-reklamen med, hvem var det? Det var Hillary som besteg Mount Everest? Ja, nå det en lang historie, det da var slags klokken de hadde på, men det I hvert fall Rolex som har tatt til inntekt for at de hadde Rolex på armen. Så det en sånn... Men hvem vel ikke flere polfarer? Det var Kagge? Ja, det var altså, litt senere kanskje. Ja da, Erling har alltid vært en kjempeinspirasjon, og når jeg da bestemte meg for å bli polfarer, og etter et par år med avisen, så tenkte jeg at alle polfarer har Rolex, så da tok jeg jo med to årslønner og gikk ned på Umak I Bjerke på Karl Johan, og så casha jeg inn Rolexen min. Så sa jeg, alle polfarer har Rolex, så jeg skal ha den Rolexen der. Og da tror jeg jeg var den eneste, da var jeg 15 år blitt da, jeg tror jeg var den eneste 15-åringen på Furuset I Groruddalen, som hadde en Rolex på hånda som ikke var stert. og den var jo, og så gikk jo Erling og,
og Børge til Nordpolen 1990, tror jeg. Mm. Og det var da jeg kjøpte klokka, og så jeg bestemte meg for å gå til alle de tre polene, altså Nordpolen, Sydpolen, Everest, 15 år, og sa det høyt. Tok jeg et skritt frem og rakk opp hånda? Tok jeg et skritt frem og rakk opp hånda og sa at jeg skal bli polfører. Jeg skal gå til alle tre polene. Og akkurat da var det ingen som hadde gjort det. Erling ble den første. Han fullførte vel i 94, tror jeg, med siste polen. Han sa vel Everest, ja. Jeg tror det var 94. Jeg får korrigere meg. Mm. Så det jo greia med liksom, drømmen og målet mitt. Så ideen om ditt såkalt tre polene hadde du før han faktisk gjorde det? Ja, og hva som går først til høna lege, vet ikke jeg. Det mulig, han holdt jo kortet til brystet med de fleste ekspedisjonsmiljøer gjør jo det. Det gjør jo du også. Helt til i morgen, ja. Helt til i morgen. Vi holder gjerne kortene tett i brystet, samme som journalister, ikke sant? Mm. Breaking the news og ekspedisjoner. Så handler det veldig ofte om å bli først og lengst og gjøre noe som ingen andre har gjort før. Mm. Jeg har ikke vært så veldig opptatt av det, egentlig. Jeg har vært opptatt av å dyrke gleden underveis, men jeg var tidlig ute og sa, nei, tre polene, det kult. Det er mitt mål, da. Mm. Så når noen spør meg hvor lang tid det tok å klatre mot Everest, så sier jeg det tok 27 år. Og så har den Rolexen fulgt meg hele veien da. Det har jeg på hånda i dag også. Hva står det bak på den? På baksiden der så står det Sydpolen 2005. Og så står det Nordpolen 2007. Og så står det med litt tydeligere skrift Everest 2017. Jeg har slippet å betale for graveringen på Umake Bjerke. Si sånn. Og det jo direkte inspirert Erling, selvfølgelig. Han har jo den andre Rolexen i verden det står det på. Eller vil si han var den første da, jeg er den andre. Det vel riktig å si. Uten at det liksom har vært noe sånn veldig tydelig, men Erling har vært en kjempeinspirasjon, Børge ikke minst. Store norske polarmiljø, Lars Ebbesen, Mørdre gutta, Nansen, Amundsen selvfølgelig. Alle de norske oppdagerne. Jeg leste jo bøker om å gå på ski til Sverige, og om å gå på ski over Grønland når jeg var i ungdommen. Så det har vært min store inspirasjon da. Så det var liksom min vei, så tok det lang tid, masse omveier, men målet hele tiden så klart. Så når jeg da de store ekspedisjonene startet egentlig ganske direkte etter forsvaret, begynte jeg å klatre, eller ikke begynte, men begynte å gå på Høyrefjell, og så gikk jeg over Grønland med en veldig god kompis i 2001, og når vi kom over etter 600 kilometer, så sa jeg til Håvard at neste gang skal jeg gå mye lenger. Hvis du så på fjellene, så sa jeg mye lenger. Neste år skal jeg gå Norge på langs. Og året etter så gjorde jeg det. Det jo fantastisk tur. Det den viktigste turen jeg har gått til, ikke? Da fulgte jeg da, faktisk. Ja, vet du. 2,500 kilometer. 4 måneder på tur. Helt fantastisk. Det den aller viktigste turen min. Den har betydd mye mer for meg enn oppe å si, polene og de høye fjellene. 8,000 meterne. Hvorfor det, tror du? Nei, jeg tror jeg sto så lenge i det. Hver gang jeg møtte folk som røffel en gang i uka, hver tiende dag, og da snakket de annerledes dialekt. Norge et fantastisk land. Så kom du, krysser jo dalføren, ikke sant? Og av og til var jeg litt sosial, hadde lyst til å snakke, andre ganger så bare fylte jeg sekken min på samvirkelag og gikk videre. Nesten litt sånn sært. Men den vandringen, den mentale turen, den fantastisk. Jeg var alene på tur i 4 måneder, 2,500 kilometer. Det helt nydelig. Blir du mer patriot da, liksom? Blir du mer glad i landet ditt? Ja, ja det er absolutt. Nei, det er jo helt, du har jo sett hele greia. Det hvor var det du startet? Jeg startet på Lindesnes i begynnelsen av januar. Og så avsluttet jeg på Knivskjellodden, som da er det, som ligger en kilometer nord for Nordkapp. Det litt, også litt sånn, og det drar til Nordkapp, men det Knivskjellodden rett ved siden av, som er det liksom nordligste punktet. Oh. Så gikk jeg selvfølgelig opp til Nordkapp etterpå. Og det gjorde det. Ja, det sånn. Når du kommer gående med ryggsekken, så slipper du å betale inngangsbilletter. 4 måneder. Men det var på vinteren, var det ikke? Vinteren, ja. Så jeg startet av mørket og gikk mot lysere tider. Og det også sånn bilde på når ting ille, da. Ting tøft i starten, og vi mennesker står ofte i tunge ting. Men det å gå mot noe som bedre, det jeg har tatt med meg egentlig på alt jeg driver med, jeg jo sjeldent opptatt av hvordan jeg har det. Men jeg utrolig opptatt av hvor jeg på vei. Det gjelder egentlig i vennskap, i forhold, i jobb, i det jeg står i, i livet. Jeg husker faktisk,
Du hadde en eller annen oppdatering underveis, innbiller jeg meg, dette er lenge siden, men er, jeg innbiller meg at jeg så noen bilder av deg underveis, kan du, eller om du sendte det til meg, jeg husker ikke, men jeg har noen sånn følelse av at jeg fulgte deg litt grann på den turen der. Og så husker jeg at det var 71 grader nord. Jeg lurer på om du møtte den 71 grader nord produksjonen på veien, kan det stemme? Ja, det har faktisk glemt, det riktig det. Jeg møtte 71 grader nord oppe på Finnmarksvidda, da hadde de drivet og ordnet seg oppover. Det var da 71 grader nord var ganske nytt. Da var det, ja, ikke sant? For det var en av nordlending, en finnmarking, eller en finnmarking, sånn. Finnmarking, lurer på en same som vant samisk han, liksom, sa, herkomst. Han liksom anerkjente at du hadde gjort det ordentlig. Ja, det stemmer det. Og liksom, jeg må få lov til å ta deg i hånda, type. Ja. Det var en sånn liten snutt på 71 grader nord. Og så hadde jeg nok, jeg har aldri vært noe sånn der jeg har gått etter, jeg har gått på, dratt på tur for turen sin del, og det er liksom, det har ikke vært noe sånn spesielt heltimodig over det. Jeg dyrker turen fordi jeg synes det er fantastisk med laget og naturen. Altså, jeg har tre store drivere, det har vi snakket om mange ganger, Erik. Jeg har lagspillet, betyr veldig mye for meg. Jeg kan si det ikke så mye lagspill over en solotur, men jo, det kanskje det. Det samme som at når noen kaster et spyd i VM eller OL, da, så ligger det ganske mange mennesker bak det spydkastet. Når noen går solo en eller annen tur, så er det et lagspill rundt. Det skal vi ikke glemme. Så ene driveren av lagspillet, det andre er kontraster. Jeg elsker kontraster. Å være bikkje kald og sulten og... Etter en tur til Sydpolen så er det gjerne 10-15 kilo lettere, ikke sant? Kontrastene med å være sulten i et par måneder til å spise en deilig, deilig rundstykke eller drikke en kald cola, ikke sant? Og så er det nærheten til naturen. Altid dyrka nærheten til naturen. Så nå glemte originalspørsmålet ditt. Nå dro du meg ut på vidden her, altså. Ja, det glemte jeg jo. Ja. Sånn kan det gå. Nå ble jeg så opptatt av de tre tingene du sa, så jeg følger deg jo på den, altså lagspillet. Du har jo alltid vært en teamplayer, det er jo inntrykket mitt. Du er god i det. Altså, du er flink til å spille andre gode, men du er også veldig flink. Altså, du tar jo også lett ansvar. Du er jo en ledertype. Så du har jo jobbet på Svalbard i mange år, og vært sikkerhetsansvarlig, eller hva du kalte det. Så der er du jo, du er jo en ting, at du er en god teamplayer, men du er jo også en leder. Og så er det med kontraster, er jo begge veldig glad i egentlig. Det er noe vi begge liksom snakker mye om, at bare den der gleden vi to kan ha når vi har gått en tur, om det er i Rondane eller Hardangervidda, så kan vi synes at det er litt kaldt eller litt slitsomt. Men vi deler jo den der følelsen av å komme i en tørr pose og middagen endelig er klar. Den har vi snakket mye om her, sånn. Mm. En form for godfølelse eller lykkefølelse som er nesten vanskelig å få tak i det vanlige livet i byen. Og så den nærhet til naturen, den ser jeg jo at du har når vi gikk. Det første jeg tenker på når du snakker om nærhet til naturen, er at jeg ser jo at du blomstrer jo på en underfundig måte når du er i naturen. En ting er at du mestrer det, du er i verdensklasse i forhold til det du gjør. Altså, det er jo helt, jeg blir veldig sånn inn og, altså jeg blir nesten sånn, jeg beundrer deg på den du er i naturen, for du er så god på det. Du har tusenvis av døgn ute, ikke sant? Altså, og jeg ser at måten du går på, eller måten du orienterer på, eller måten du leser været på, eller måten du behandler utstyret på, altså tryggheten din, bevissthet i forhold til sikkerhet, altså alle vurderingene dine, det er verdensklasse. Ikke sant? Folk kan tenke at det å gå på tur er enkelt, men når du går på de store turene dine, så er det jo ekstremt komplisert. Og dette her tar du, det her, veldig mye av det du gjør er jo ryggmarksrefleks, ikke sant? Du har blitt en del av naturen, det er veldig, veldig, det er vakkert. Og så, takk for det. Så slo du meg her, når vi gikk i Jotunheimen sist, så hadde vi gått i noen dager, og så var vi inne i en sånn urområde, så var det vanskelig å finne teltplass. Det var egentlig bare store steiner overalt, så det var egentlig klinende mulig å sette opp et telt, og så måtte vi jo bare gå til vi fant en potensiell teltplass, og så jeg du begynte å liksom vri litt på hodet, liksom, hvor er det nærmeste teltplass kan være, og så bakover til høyre, så du en mulig liksom sånn flat bakke, noe mulig mose.
Og så så jeg at du liksom tittet på det greiene her, stoppet opp, og så... Så liksom lurte jeg på, liksom, ja, hva skjer nå? Du, skal vi gå videre? Eller, nei, du lurte på om det kanskje kunne være en teltplass oppe til høyre der. Sånn. Ja, men skal vi gå til den? Ja, men da går vi i feil retning i forhold til hvor vi skal. Ja, men det bare 200-300 meter, så det går bra. Ok, så gikk og ganske riktig da. Du været rett da. Det var en fantastisk teltplass. Det var helt plant, og det var fint, og det var mykt til og med. Og da husker jeg at jeg så deg i øya når vi kom fram dit, og da var du jo rørt. Ja. Altså, du var jo blank i øya, fordi du fant en fin teltplass. Og det er den der, det er ganske sånn, og det skal vi komme inn på hvorfor du ble rørt, men det er et element av det er nok fordi at jeg tenker at du er så i naturen, da, at du, det er akkurat som du setter pris på de der bittesmå tingene, altså hvis en liten bekk sildrer ved teltet ditt og det du vet at der kan du drikke og der kan du liksom, det vannet kan du bruke til å lage middagen din så jeg blir så glad vet du Erik, jeg blir så utrolig glad ja. Og det er jo det er lett å gjøre glad ja, og det der med å finne en god teltplass vet du, med vann med litt utsikt, bittelitt sånn. Hvis det myggtid så vil jeg gjerne ha litt vind og litt drag, ikke sant, bittelitt renne vann, sånn, mykt sånt. Hvis det regner, så vil du helst at det ikke skal komme en bekk inn i teltet ditt. Det er ganske mye av det. Det er jo en kunst, det. En kunst. Å finne en god teltplass. Ja. Og det er situasjonssammenhengig. Og det der har jeg passion for. Ja. Men det kan man dra videre også, ikke sant? Det å finne alt fra den gode samtalen til det man gjør på jobben, og det liksom, the devil is in the details. Og det å klare å dra det videre, da. Og det det vi fikk dyrka sånn i forsvaret. Det det vi må dyrke på ekspedisjonene. Og der har du en fantastisk side når du sier du så glad, for at du nok en av de mest glade personene jeg vet om. Altså du smiler og ler uhorvelig mye. Og det innbiller jeg meg er ganske... Altså en ting er genetikk og vår arve, håper å si, men jeg innbiller meg at det en evne du også har utviklet, altså. Ja, det ene et smil, avlig smil, men nå husker jeg hva originalspørsmålet var i sted, som vi dro av gårde litt. Ja. Det vi ikke så, vi drar det både på viddene, men nå må vi dra det inn igjen. Altså, du sa det var en oppdatering, det Norge på langsturen min var jo lenge før det var sånn der blogging og alt det. Jeg har jo aldri blogget eller gjort det igjen der. Men jeg ble stoppet i Finnmark av en journalist som lurte hva jeg drev med. Ja. Og det var den eneste pressomtalen jeg hadde, jeg tror på Finnmark Dagblad eller sånn, hvis det eksisterer enda. Så spurte han, hva driver du? Nei, jeg skal bli seg som har gått Norge på langs. Ja, det var målet. Den blideste. Jeg skal være den aller blideste. Det ikke noe nytt å gå Norge på langs. Folk har gjort det. Nei, men du på den andre siden, så du en av de mest meriterte eventyrerne. Altså, og for så vidt polfarerne. Det som du sier, det du og Erling Kagge i Norge vel, som har gått på de tre polene. Ja, no, det noen flere altså. Så det en... Fra Norge? Ja, det det vel, ja. Ja, det det. Du har jo Cecilie, ja, og du har... Ja, altså, det var feil. Cecilie og Alexander Gamme. Ja, så det var fyr og føy av meg egentlig. Ja, nå vi inne i en fryktelig vanskelig del av podcasten, fordi at det har blitt tatt på faktafeil i det polære miljøet. Det er fyr. Det skal man helst ikke gjøre. Ja, nei, men du er en av få fra Norge som har gått på de tre polene, så når jeg tenker meg om noe, så det selvfølgelig flere. Men... Du skjønner at nå ble jeg litt sånn der... Det der polarsnobberiet, som jeg kaller det i verden, da. Med lister og ikke lister, og... Hvem har klart, og hvem har klart, og ikke klart, og... Hvem har juksa, og... Supported, unsupported, og la oss ikke begynne på det, for det en sånn avsporing i forhold til turgleden, da. Jeg ikke så... Jo, men poenget mitt at du meritert. Du har gjort mange fantastiske turer, og du jo en som har holdt deg litt sånn i skyggen, sånn sett. Du har jo ikke vært veldig glad i å eksponere deg. Du har ikke løpt etter medieopptale. Nei, jeg har dyrket turen, og gjør det fortsatt for turen sin del, og samhold og de tre tingene, ikke sant? Ja, og den har jeg veldig sansen for, da. Det jo mange som har gått på mindre ture enn deg, håper jeg, og fått masse omtaler rundt det. Men jeg har liksom, jeg synes det liksom kult at du, da er det genuint at det turopplevelsen du går etter, det ikke å få oppmerksomheten. Du har ikke, du må nødvendigvis ikke ha tryndet i en avis eller i noe God Morgen Norge TV for å liksom føle at du får noe igjen for dette her. Nei, det har ikke vært min greie egentlig. Men det jo ambivalent i det, for det veldig mange som inspirerer, så jeg ikke noe sånn der, det skal ikke være noe sånn snobb som bare gjør turen og for turen, men jeg litt ambivalent, for jeg aldri dyrker. Så det å sitte her og spille en podcast, liksom, det gjør jeg, kanskje vi kan inspirere noen etter hvert, da. Jeg prøver å lære litt av det, for det er jo noe med det å følge drømmene, det å ikke gi opp, det å ha langsiktig mål, altså det tar 27 år å bestige Everest fra jeg
kjøpe klokka eller bestemme meg til jeg gjør det. Mm. Det var aldri slippe drømmen da. Mm. Og klare å formidle det uten at det blir klisjé, men jeg ikke noe sånn instakong eller... Og det bare, vi har forskjellig fokus, men jeg veldig glad i å holde foredrag. Mm. Den at vi snakker tøyet, vi dyrker jo samtalen og det å være en formidler, så i små fora. Jeg holdt et foredrag på jobben nå for et par uker siden, og det var det første gang på over 2 år på grunn av covid og sånn, at jeg holdt det foredraget mitt. Det for du jobber i politiet nå. Nå jobber jeg i politiet. Ja. Og det jo utrolig, det gir meg veldig, veldig mye. Så jeg kan kanskje, der har jeg litt å gå på da, i forhold til inspirasjon. Og så det kanskje noe sånn, som jantelov, det å liksom ikke stikke seg fram for mye. Jeg føler at hvis jeg må ha noe på hjertet da. Jeg føler at veldig mange av de som blogger og sånn, se på meg da. Nå, jo, og der er jeg, hvis jeg skal være litt streng med deg, så tror jeg du... undervurderer litt hva du kan gjøre der ute for andre da. Fordi du, en ting at du har turene, men jeg mener at du har noen refleksjoner i forhold til det å være på tur som veldig mange kan ha glede av å høre om da. Så jeg har jo sagt det mange ganger at du burde prøve å holde mer i foredrag og du kan dele mer, men nå har du jo en jobb i politiet og sånne ting, så du lever jo ikke bare av dette her nå, men du har et potensial til å faktisk inspirere mange, tror jeg, fordi at du har en formidlingsevne som veldig bra, og så har du noen refleksjoner som folk kan relatere seg til i forhold til det. Jeg skal gi deg et vanskelig spørsmål. Jeg fikk det selv her forleden, og synes det var vanskelig å svare på. Du etablerer en drøm som 15-åring om å bli polfarer, og du etablerer en drøm om å gå til de såkalt 3 polene, og så gjør du det. Hva er det med deg som gjør at du faktisk gjorde det, tror du? For det er uhorvelig mange som etablerer drømmer, og tenker at noen mål hadde vært kul å nå, men det blir med tanken. Det blir med drømmen. Og de dauer uten at de realiserte disse drømmene. Hva er det med Inge Melhaug som gjør at det faktisk blir en realitet, tror du? Jeg har fra jeg var guttunge tørt å drømme med øynene åpne. Si det høyt. Du sier det høyt. Ja, drømme, de fleste drømmer om natta, vet du, Erik. De fleste drømmer om natta, og så våkner de, og så bare blir det borte. Det å tørre å drømme om dagen med øynene åpne. Det å komme, de har tid til å drømme. Tid til å være det jeg vil, kjenne etter, kjenne lyden av sin egen hjerteslag. Hva er det? Og min hjerteslag er annerledes enn din hjerteslag, og din hjerteslag er annerledes enn dine barns hjerteslag. Men hva sier din hjerteslag? Den intense følelsen av å ha lyst til noe. Det kjenner det helt ned i lille tåa, at fy fader, dette går jeg for. Og så følger det. Og så kommer det omveier, men ikke slippe drømmen. Det å tørre å ta det fram igjen. Det å bare ta skrittene, gå stigen. Det å tillate seg å feile. Det å tillate seg å ikke få det til, men fortsatt gå og ikke gi opp. Sånn har jeg gjort det. Så enkelt er det. Nå ble jeg litt rørt da, fordi når du sier det der, så... Nå snur lydmannen på hodet. Hvorfor i all verden blir du rørt av det der, tenker han nå. Men når du sier dette, så tenker jeg på det du står i nå. Og derfor blir jeg rørt. For du har skjønt at jeg har latt meg inspirere deg og dine turer, Inge. Det har du skjønt. Og vi har i 15 år, det tallet er det du som har kommet med. Jeg vet ikke om det... Jeg tipper at det må være noe rundt der. Men du har jo sagt mange ganger at i 15 år, Erik, så har vi snakket om å gjøre en tur sammen. Jeg la merke til deg på hogget på tidlig 90-tallet. Og så har jeg fulgt deg hele veien. Så har vi hatt mye kontakt, lite kontakt opp igjennom årene. Men vi har i 15 år diskutert kanskje vi skal gjøre en tur sammen, du og jeg. At jeg kunne få lov til å være med deg på tur.
Og så kan ikke du fortelle litt hvordan det ble en realitet, at husker du hvor og hva når vi bestemte oss? Jeg kan, altså min en historie alltid to sider, men jeg har alltid visst, og du har alltid sagt at Inge, en gang skal vi ta en lang tur sammen. Vi tar en lang ekspedisjon. Og ja, det skal vi, Erik. Sånn det. Mm. Og akkurat når det oppstod, det husker ikke jeg, men det noe vi har snakket om litt sånn av og på. Vennskapet vårt har gått noen ganger tett, noen ganger har det gått mange år uten at vi egentlig har sett hverandre, og så har vi jobbet sammen, og så har vi... Og så har vi ja, nå må vi si fra da. Ja, for vi jobbet sammen i Bertrand AS. Vi jobbet sammen du i Bertrand. Du jobbet som mentaltrener, du? Ja, jeg jobbet sammen med deg. Jeg sluttet i... Jeg har jo hatt ikke noe rett linje på, til der jeg nå. Så jeg sluttet i politiet og jobbet i Bertrand. Jeg elsker jo samtalen. Jeg fikk lov å dyrke det. Når jeg jobbet med deg og det teamet i den perioden der. Og så har du, men det lenge før det, at du sa, ja, så vi skal litt sånn kaste ut og en tur eller en kaffe. Og så har jeg sagt, ja, må si fra da. For jeg har vært på tur hele tiden. Ja. Og så, og nå skal du få et vanskelig spørsmål om meg. For det var du som kom til meg, og det sommeren for drøyt 3 år siden. Det var sommeren etter at du hadde vært på rehab. Mm. Og gått på kanskje ditt livs største smell. Ja, ja, desidert. Så det har du skrevet bok om, og det snakker du og er veldig ærlig om, og gjør deg veldig sårbar på det, men skal du få et vanskelig spørsmål? Hvorfor kom du med akkurat da? Hvorfor akkurat sommeren for 3,5 år siden, så sier Inge, kan vi ta en tur igjen? Kan vi snakke, eller? Kan vi snakke sammen? Ja, ja. Og det var da jeg sa, jeg gidder ikke å komme ned og drikke kaffe, det gidder jeg ikke. Vi møtes i Nordmarka, da. Fint, da. Vi tar en kaffe på Ullevålseter. Hvorfor akkurat da, Erik? Du har hatt 15 år på det. Du har hatt 25 år på det. Nei, jeg vet hvorfor. Det fordi at på rehaben så skjønte jeg at jeg var... Altså, rehaben for meg var jo mitt nullpunkt, på en måte. For jeg følte meg, totalt... Null er faktisk en sånn, det en sånn god betegnelse på det, fordi da forsvant alt for meg, følte jeg. Jeg ble ingenting. Jeg følte meg som en stor failure, jeg følte meg en enorm skam. Jeg nesten ikke, det vanskelig å sette ord på hvor mye jeg følte jeg bonda da. Mm. Men altså, billedlig så er det totalt mørkt. Og det er så lavt jeg kunne komme i min lille verden da. Så var det liksom totalt bånd. Og så var det sakte men sikkert så kom jeg meg litt sånn på et bedre sted i løpet av de ukene, og da etablerte jeg en eller annen sånn jeg vekket etter hvert et svar på hvorfor jeg skulle komme tilbake. Og det var først og fremst for barna. Det var gjennombruddet i den gruppesamtalen hvor Joe på en måte, hvor jeg knakk sammen i et sånt gruppemøte. Og så ble det stille etter at jeg hadde fortalt hvorfor jeg var så lei meg. Og så sa jeg vel rett ut da, at jeg vet ikke helt hvorfor jeg skal fortsette, type. Der og da var det destruktivt da. Altså det var mørke tanker på jeg visste ikke helt om jeg klarte å liksom å fortsette rett og slett. Om det er suicidale tanker, ja. Vet ikke, men det var liksom, eller det var det ikke, men det var et håp om å komme tilbake hadde svunnet helt da. Og i en sånn mørk greie så. Men tenkte du at det ikke var verdt å leve? Eller ja, tenkte du at du ikke visste hvordan du skulle jeg visste ikke hvordan jeg skulle komme meg videre på en måte. Om jeg kunne klare å komme meg ut av dette. Ikke det at jeg vurderte om jeg i morgen så henger jeg meg, det ikke der, men det var sånn, det virket håpløst, rett og slett. Ordet håpløst. Løst, ja. Ikke sant? Skjønner du? Og da søkte du noe? Og da sa Joe, jeg husker det var han yngste av oss som var der, vi var bare 7-8 stykker, da sa den yngste etter at det var liksom magisk stille, eller underlig stille veldig lenge, for hun, terapeuten i det grupperommet, lot det være stille. Veldig mange terapeuter i en sånn sammenheng hadde nok ønsket å komme med noe smart, eller komme med en eller annen form for løsning, eller komme med et innspill at
du kan ikke gi opp nå, eller tenk på sånn og sånn, eller whatever. Men hun lot det være stille, og lot gruppa egentlig kjenne på det. Og da kom Joe med det svaret som gjorde... Det var det selvfølgelige svaret, men jeg var ikke der. Det var jo for så vidt litt skremmende og fint på en gang. Men Joe sa da, du skal gjøre, Erik, jeg skjønner at du har det vanskelig og vondt, men du skal gjøre det for barna dine. Og da gikk det jo en sånn, selvfølgelig skal jeg gjøre det for barna mine. De fortjener en ordentlig pappa, liksom. Det var første, og det andre viktige skrittet jeg tok på rehaben var at jeg skjønte at jeg måtte sette meg et en eller annen form for mening som gjorde at hverdagen jeg kom tilbake til Norge ble en form altså jeg, for det, en ting å være på rehab men den største kampen etter en sånn addiction-sak er jo kampen etter, det er en større kamp etterpå fordi når du på rehab så du på en måte nesten tvunget til å være fri fra det du avhengig av. Men når du kommer tilbake til det vanlige livet igjen, så det en stor utfordring å ikke falle ut på igjen, type. Og det lærte vi. Så mestre hverdagen? Mestre hverdagen. Ikke kåle det til igjen. For jeg fikk jo sjokk på at jeg husker jeg lurer på om 60-70, altså det var i hvert fall et voldsomt stort antall som har vært på rehab, må tilbake på rehab. Og det overrasket meg, for jeg tenkte når først du er på rehab, så blir du frisk. Men så lærte jeg at, nei. Det etter at du ferdig med rehaben, at den virkelige kampen kommer. Så da skjønte jeg at en ting å prøve å være en ordentlig pappa, det andre at jeg må sette meg et eller annet form for mål som gjør at jeg får noe å kjempe for. Jeg må finne liksom et why, et hvorfor. Jeg må noe mer enn bare være en god pappa. Så på rehaben så begynte jeg å leke. Det var interessant, skjønner du, for de spurte jo dette legendariske spørsmålet, hvem du? Og det drodlet jeg mye på. Og jeg gikk mye tilbake til hvem jeg i grunnfjellet mitt. Og da var det mye, liksom, det var faktisk mye tanker som gikk tilbake til barndommen. Hvem var jeg da? Liksom, hva var det jeg egentlig likte å gjøre? Hva var det jeg tenkte på da? Og da det jo litt det samme som deg da. Jeg turte å drømme. Og det da jeg kommer tilbake til kjelleren til bestefar, hvor jeg leste om de store polfarerne. Og det var da Inge Mæhle kom inn i tankene mine igjen, at kanskje jeg skulle gjøre en tur med Inge. Så dette ble et langt svar på spørsmålet ditt, men det sommeren hadde jeg fått etablert meg et sted å bo, og jeg hadde liksom kommet litt tilbake i jobb, og liksom... Men jeg innså det at jeg, kanskje en tur med Inge en av løsningene her. Så det er nok grunnen til at jeg... Hadde ikke vært for rehaben, så det ikke sikkert at jeg har sagt det. Nei, da søker du på en måte tilbake til gammelt vennskap og naturen, da. Det litt det vi snakker om, de tre driverne som jeg lister opp, da. Lagspill og nærhet til naturen. Du søker på en måte tilbake til noe... Til noe. Hvem det jeg stoler på her? Mm. Hvem det jeg egentlig tenker mine virkelige venner? Reisen din har jo vært litt opp og ned, ikke sant? Du har hatt noen perioder av livet hvor ikke alle de som har vært rundt av har endt opp som venner, selv om de kanskje hadde hatt lyst til det. Du har hatt en ikke sant? Så rehaben, og du har hatt en periode, og så egentlig så spoler du bare tilbake da. Ja, og altså jeg feilet jo, og jeg føler jeg hadde kålet det til, og jeg hadde liksom løyet for meg selv og de nærmeste mange måter, og skammet meg jo egentlig på mange måter hvem jeg hadde blitt, ikke sant? Og så kom jeg til deg, og det var jo ikke så bevisst. Men måten du tok meg imot på var jo det som gjør at vi sitter her i dag, og jeg kan si at du en av mine aller nærmeste venner, fordi at måten du aksepterte det, fortsatt syntes at jeg var en ålreit fyr, selv om jeg var helt... Jeg tror kanskje ikke jeg har vært... Jeg har nok... du den jeg kanskje har vært mest åpen om for, da. Mest ærlig omfor i forhold til hvordan jeg kålet det til, hva jeg kålet det til.
Og da du ikke dømte meg, og, og var der egentlig bokstavlig talt med to åpne armer, og kom her du, Erik. Det har betydd helt enormt mye. Og da kunne spørre om vi kunne gjøre en tur sammen. Det ble bare sånn, altså. Og vi gjorde det mens vi gikk i Nordmarka, og det egentlig det. Vi har trent mye, og vi satt oss et hårete mål, et skikkelig hårete mål. Dyrke turen, ha det gøy. Vi hadde jo liksom, vi gjorde det. Det har vært, ja, vi bestemte oss for å gå til Sydpolen. Ja, vi gjorde det. Vi bestemte oss for å gå til Sydpolen. Vi har en rute som ingen har gjort på hur lenge som helst. Amundsen ser ut. Det er håret, ja. Og du var... Jeg tenkte at den, du har gått til Sydpolen før, men jeg merket det, og jeg har ikke noe forhold til hvor man starter i forhold til å gå til Sydpolen, men jeg skjønte at det å gå ruta til Amundsen, det synes du hadde vært... Det merket jeg på deg, at det hadde vært gjevt. Ja da, vi sparer frem og tilbake. Det liksom finne, skal vi gjenta, hva er hensikt med turen, hva sånn og sånn? Jo, finne noe, hva er det vi snakket om i sted? Hva er det som får det til å kile ned lille tå? Kjenne på det. Mm. Er det. For noen er det å bli kjempegod i business, noen er det å kaste et spyd langt, eller tennis, eller fotball, eller hva er det liksom som virkelig? Så det var helt åpent. Vi snakket bare om at vi skal gå en lang tur sammen. Det var ikke noe sånn... Det var ikke sånn, la oss gå til Sydpolen opplegg. Nei, det var mange muligheter. Det var en samtale. Det var en samtale av det. Ja. Og kjenne på det, finne det, og hva er det vi virkelig kan dyrke sammen. Da. For alle de store turene krever en dedikasjon. Nå hadde du Børge her i studio i går. Altså, han kommer ikke til Nordpolen for ørtende gang i mørket og alene, og hvis det ikke er en ekstrem passion. Og hva er det vi kunne kjenne på for å gjøre den turen sammen? Hva var det som liksom... meg og deg kunne få det til å liksom virkelig skinne av og kjenne at pulsen stiger. Ikke sant? Og for meg så var det å gå med deg, kjøre en tomannstur opp Aksel Heiberg-breen, gå i Amundsen sine fotspor, bestige de ubestegne fjellene, altså som omkranser. Det er, liksom, det er tre fjell som omkranser Amundsens brefall der. Dom Peder og Kristoffersen, og så har du Fridtjof Nansens fjell, og så har du Engelsafjell i midten. De er ikke... De har det ikke vært folk på, med en liten, men litt unntak av Nansenfjell, da. Men nå blir vi inne på nerdegreien igjen. Den der... Det har passion, da. Da varer et mål mye lenger. Og det går igjen på en måte hva er det som gjør at noen lykkes og andre ikke lykkes. Jo, jeg tror den der indre driven. Jeg kjenner jo bare pulsen stiger når jeg snakker om turen. Mm. Ikke sant? Det å finne den for folket da, det er jo det helt råe. Og så har vi jobbet knallhardt med det. Praktiske ting, finansiering, trening og så videre. Og jeg må jo si at jeg husker jo godt når du kom. Da var det en stund siden vi hadde møttes. Og den forvandlingen som har skjedd med deg de siste tre årene, Erik, den er påtagelig. Jeg har nevnt det for deg, men jeg kan si det her også. Altså bare måten du går på i dag, 3,5 år etterpå, er annerledes. Du kom rett fra jobb med dressen din, og parkerte bilen, og det var liksom sko som skinner og skjorter, og det var dress for det. Det var sånn arbeidsverktøyet ditt, arbeidsantrekket ditt, og ikke et vondt ord om det. Du kom ut av bilen, og du gikk på en du gikk. La oss fokusere på hvordan du går nå. Du går på en annen måte. Du snakker om det å liksom gå i naturen, og at det er naturlig å være der. Du går på en helt annen måte, Henrik. Det har skjedd en forvandling av deg. Du har tilbrakt hundrevis av timer i naturen de siste tre årene. Og det har også vært på en måte mitt krav til deg, eller til laget, ja vel. Det må du være masse ute. For ingen blir polfarere, og ingen klatrer fjell og lykkes uten at det er et element som er naturlig for dem. Og det skal jeg dra det litt videre her. Altså, veldig mange leser oppskriften på internett om hvordan de skal bestige Everest, og så drar de. Og så rekord ditt og rekord datt og sånn og sånn og sånn. Og det var en av mine tingene. Jeg snakket mye med deg i starten, og vi snakket mye sammen. Hva er hensikten? Hvorfor skal du... Ja, jeg kan godt hjelpe deg. Du kjørte meg litt på det, faktisk. Ja, jeg gjorde det. Jeg kan godt dra på tur med deg. Jeg fikser det. Jeg jobbet i reiselivet i mange år. Folk har bestilt seg tur til både Sydpolen og Everest og 8000 meter og Grønland. Ja. For å si det litt forlåset, så er det folk som har snørekjørt over Grønland og klappet seg på skulderen og sier at det var en kjempefin tur. Hadde ikke peiling. Godt hjelpe til med det. Mm.
Men det var ikke en sånn tur jeg hadde lyst til å dra på. Og jeg må spørre deg, hva var det? Og det derfor jeg utfordret deg på, hvorfor kom du da? Og du var i en fase av livet hvor du trengte noe, og det var en veldig, sånn, veldig fin fase av livet mitt. Og jeg jo fantastisk, ikke sant? Og sammen så fant vi det målet. Og vi har dyrket det målet i noen år nå. Og det fascinerende hvordan veien blir til. Man har en idé, man kjenner på passion, og så går man. Og så, med øynene åpne. For vi gikk og drømte litt, vi. Jeg spurte, hva du har lyst til? Hva viktig for deg? Skal det være langt? Skal det være høyt? Skal det være tungt? Skal det være sånn? Skal vi ta en tur med barna, for eksempel? Sånt? Det det du trenger? Nei. Ja, hvorfor? Ja. Du hadde lest om de gamle gutta, polfarerne. Du lest, ja, det veldig sammensatt. Det, var jo det, det jo den nærhet til naturen som en veldig viktig faktor her. Det å være på tur, det var jo det du også testet litt. Jeg husker jo første turen vår, den var vel i Rondane, var det ikke? Ja, vi har gått litt i sur, så det, du har sikkert rett. Sånn, nei, da, men det å kjenne, ja, men det, da begynte vi liksom, og vi begynte jo å trene, og du testet meg litt på hvorfor og sånn, og så var det jo Rondane som ble den der, og jeg var jo litt spent selv også på hvordan vil jeg agere etter så mange år ut, for jeg hadde ikke vært tett i, jeg hadde ikke vært tett på den turen på noen år da, og da var jeg jo litt spent på, er det fortsatt i meg å digge å være den, på den type tur da. Så da fant vi vel ut sammen at dette her er dette er nydelig. jeg opplevde en genuin glede, Erik, når vi spiste middag, og du dyttet inn en pris snus, som du gikk, liksom, og det bare så på sånn varm. Og jeg har en sånn vane, når jeg på tur med andre, så står jeg opp, og så fyrer jeg primus, og så serverer jeg kaffe. Ja, ja. Og det er sånn, sånn er det. Det er ikke noe... Og den gleden å se når du får varm kaffe på morgenen, med den kontrasten til liksom, ja, ut av soveposen. Jeg så at du hadde en ektefølt glede, og jeg tror det ligger jo i oss mennesker. Jeg tror jo, du vet at jeg liker å snakke om 1000 generasjoner. Hva er det vi mennesker har gjort? Jo, vi har utviklet oss gjennom 1000 år, 100 000 år. Hvis du tar 1000 generasjoner, hvordan står dagens generasjon? Dagens 2-3 generasjoner, hvis du sier de siste 5 generasjonene da. Kanskje til og med siste 10, i kontrast til de 999 andre. Jeg tror vi har fjernet oss fra naturen. Så det som Arne Næss, når slutta du å klatre? Og da det sånn, ja, når begynte du å være i naturen? Da sier jeg heller, når sluttet menneske å være i naturen? Vi sitter i et studio, det 1000 millioner wifi, det er trikk, det parkeringshus, det automatikk, det liksom, det summer og går, det 1000 millioner beslutninger, og når du går på DAS, så tar du jagge fram telefonen da også. Bare innrøm det, de fleste av oss tar telefonen med på do, ikke sant? Vi får aldri hjernen vår, får aldri fred. Og det opplevde jeg med deg, du opplevde en egen ro da. Opplevde på en måte den ekte Erik som jeg kjente fra 1994 og 1995 og... Ja, det, når du sier noe så ble det en stor del av det var å komme tilbake til hvem jeg egentlig var, ikke sant? Og du kan dra det helt sånn til menneskeheten. Ja, jeg tror det. En ting er hvem jeg var som barn og at jeg likte å være ute på Hvalerøyene. Men 1000 generasjoner? Er du gæren? Tenk på det, hva driver vi med nå? Vi har fjernet oss, og, hjernens evolusjon har nok ikke endret seg så mye de siste generasjonene, men hvor måten vi har faktisk... Ja, det, og dette har vi snakket om før, men du tenkte, jeg sier til mine barn, og de sier, pappa du er gammel, sier de. Jeg vokste opp uten internett, ikke sant? Jeg vokste opp uten mobiltelefon, og det er faktisk bare... Du er alltid på tur. Altså, du er jo den som er mest på tur i... Altså, altså, hvis jeg ringer deg, så er du enten på jobb, eller så er du på tur. Det er helt utrolig. Altså, du går i marka stort sett hver eneste dag. Du går mila di stort sett hver eneste dag. Og når jeg er i Jotunheimen med deg, så er det nesten ikke en topp du ikke har vært på. Altså det er jo helt fantastisk. Altså, du har tusenvis av døgn. Altså, hvis du har 100 døgn i telt i løpet av et år, så har du 1000 på 10 år. Ja, du har tusenvis av døgn i telt. Men, hva var det som skjedde? Det må vi fortelle om, fordi at vi begynte da å planlegge den turen til Amundsen. Vi skulle følge Amundsens spor opp Aksel Heiberg-brenn. Og så skulle vi, og det var jo vår lille hemmelighet, vi skulle klatre noen fjell som ikke var klatret før, og så skulle vi gå inn til Sydpolen. Ja, uten støtte og uten nettforsyning, og da kom den lille polarsnobben inn da, la oss gjøre det skikkelig. Ja. Ja. Ordentlig skikkelig liksom. Ordentlig. Ja.
Ikke noe depor og ikke noe vindseil og bare gode gamle metode. Mm. Manhauling, som britene kaller det. Og så trener vi et års tid. Mm. Og så det den sommeren etter der igjen som du på båttur. Jeg kan ta en liten om meg. Mm. Du spurte meg, Inge, hva det vanskeligste med å gå til Sydpolen? Husker du hva jeg svarte? Ja. Du sa det vanskeligste er å stå på iskanten. Mm. Stå klar til å begynne å gå. Mm. Stå klar og ta det første skrittet. Mm. Det det vanskeligste. Mm. For de som står der, de som så godt forberedt, og har kommet seg gjennom korona og skader og nedturer og oppturer og fartsdumper og fly som ikke kommer og vær som de som står på startstreken tar det første skrittet. Mobilitetspass som ikke har søkt etter. Ikke sant? Alt det greiene der, de har en veldig stor sjanse for å lykkes. Fordi veien dit, den ganske hard. Og det var omveien min. Så må vi snakke litt om det. Hva var spørsmålet ditt? Nei, det skjer jo noe. Du må fortelle om hva som skjer på når du med gutta dine på båttur. Og du får vondt i magen. Mm. Først så kommer jo korona. Som utsetter hele greia. Som utsetter hele turen, og det også en prosess, ikke sant? Som vi løste veldig bra. Det var ikke vår skyld at korona kom. Vi tok en fot i bakken, og i juni 2020 så utsetter vi turen. Mm. Vi sier, ok, vi utsetter den et år til høsten 2020. Mm. For i Antarktis så er det november til januar som vinduet. Det bare sånn der, på grunn av sol og sommer og så videre. Ja, vi utsetter til 2020. Unnskyld, 2021. 21, ja. Ja. Mm. Vi utsatte et år. Vi skulle gå til 2020. Korona kom, og det var jo ingen som bestilte den. Sånn der. Det veldig mange som har satt livet sin på vent. Vi tar en fot i bakken. Og en av de tingene som har gjort at jeg har overlevd veldig mange av turene og sitter her i dag, veldig mange faller fra på de store turene. Nå blir det en ny omvei, men veldig mange faller fra hvis de tar for høy risiko, eller hvis de marginene er for små. Og jeg har egentlig vært en fyr som har søkt risiko, men gjort det jeg kan for å minimalisere den. Og egentlig en som sa til meg, fikk så lenge siden, sa at ja, du søker jo ikke så mye risiko, du Inge. Nei, gjør egentlig ikke det. Mm. Men jeg kan klatre Everest og klatre 7000 meter, 8000 meter og gå på ski alene og sånn, men jeg søker ikke mye risiko egentlig. Jeg gjør det jeg kan for å minimalisere den. Så egentlig så var det at vi utsatte turen et år, Erik, det var egentlig et uttrykk for at det blir for dårlige marginer. Mm. Vi visste jo ikke at Antarktis var stengt, men vi var i en pandemi, og hovedgrunnen til at vi utsatte turen, det var jo at sykehusene i Chile, som det landet vi flyr ut fra, vi visste ikke hvordan returmulighetene var. Det var i hvert fall jeg da, jeg har vel tatt på meg å være sikkerhetsansvarlig for denne ekspedisjonen der. Hele turen var en symbiose på måten vi har jobbet med det, finansiering, praktiske ting. Vi hadde en veldig fin, og har en veldig fin arbeidsdeling. Og jeg kastet vel egentlig inn kortet og sagt, dra i november, nå det juni, det var en prosess. Jeg har ikke trua på at hvis du får en frostskade, hvis en eller annen ramler i en bredsprekk. Og nå har jeg holdt på i den turbransjen i så mange år, uten egentlig store, stygge ulykker på mannskapet mitt da, og meg selv. Jeg har jo vært i store ulykker. Så kan vi snakke litt om det etterpå. Men grunnen til at det ble utsatt var, jeg likte ikke marginene. Mm. Så da utsetter vi. Og så fikk jeg meg en ny jobb. For jeg trengte jo en jobb. Og så var jeg på tur i juli 2020. Det jo et drøyt år siden. Et år og fire måneder siden. Så var jeg på båttur sammen med barna og en god kompis. Jeg har en seilbåt som jeg hvert år drar på tur med. Og så... Nå kjenner jeg på et ubehag, Erik. Jeg har aldri fortalt den historien foran en mikrofon. Så var jeg i båten min. Utover ettermiddagen, vi passerte Mandal. Utover ettermiddagen så begynte jeg å føle meg dårlig. Dårlig matlyst. Spiste ikke opp middagen. Fikk lagt barna. Jeg har to sønner. Thomas hadde med seg guttungen sin. Vi la barna. Vi lå for anker utenfor Grimstad. Følte meg uggen. Gikk og la meg.
11-12 tida kanskje, gikk tidlig til sengs, eller sånn, ikke tidlig da, men barna sov, følte meg dårlig, kvalm, begynte å få vondt I magen, tråkket litt frem og tilbake, og så delte jeg lugar med sønnen min, for det tre lugarer da, så vi ja, bytte på hvordan vi sover når vi så mange ombord. Så våkna han og sa, hva det for noe, pappa? Hva det for noe, pappa? Nei, jeg har vondt I magen, sier jeg. Ja, men det går fint. Det bare å gå bæsj, du, sa han. Så går det over. Snakk om å møte seg selv I døra, ikke sant? Hva det vi sier til barna når de kommer med noe? Bare gjør sånn og sånn. Kommer rett på løsningen. Så gjorde jeg det da. Funket ikke. Begynte å spy. Vi skret ja på natta, så sto jeg bak på barplattformen og spøy. Jeg husker at sist jeg spiste var polarbrød. På. Jeg husker at jeg så polarbrød sank. Polarbrød som kommer I store biter, det synker da, når det kommer I havet. Det husker jeg satt. Thomas våkna og lurte på seg. Nei, det går fint. Jeg bare spiste et eller annet jeg ikke tåler. Men dårligere og dårligere utover natta. Begynte å få kramper, mye smerter. Det var ikke mer å spy. Jeg lå vrei meg inn I lugaren min. Gikk hele natta og ventet på at barna skulle våkne. Skjønte at det var noe gærent, ass. Jeg følte det var ikke noe vanlig greie. Og sakte men sikkert så mistet jeg rett og slett evnen til å ta vare på meg selv. Ikke feber, det var bare ferdelige magesmerter. Thomas våkna etter hvert. Lurte på stik. Nei, det jo greit. Det jo fint. Husker ikke helt. Jeg jo sånn døsig. Etter hvert så avskilter Thomas meg. Ser at jeg ikke sant til å vare på meg selv han bror som lege sendte melding til han du kan vi ta en prat I løpet av dagen hadde ikke noe sånn hastegreier og så husker jeg på et tidspunkt at Thomas sier du, ikke, nå har jeg ringt ambulansen og så det sånn famous last words da jeg husker ikke at jeg sa det selv men Thomas og barna har sagt det etterpå Så sa jeg, nei da, det går mye bedre nå. Så den bare avlyste den ambulansen. Det går helt fint. Jeg skjønte ikke at jeg var syk. Så ble jeg hentet med ambulansebolt. Og det jo rart da. Jeg har vært innsatsleder på Svalbard for litt over 100 redningsoppdrag. Litt over 100 ganger på Svalbard har jeg satt meg helikopter eller kjørt ut med snøskuter og vært med å hente folk. Det har vært jobben min og redde mennesker I nød, eller som har satt seg I en situasjon, eller som tilfeldigvis har kommet til en situasjon, som de ikke har klart å mestre selv. Og det å være på den siden, det synes jeg fint. Det gir meg noe, og det blant annet derfor jeg dratt tilbake til politiet I dag. Men selvinsikten var ikke så veldig god den julidagen I fjor. Jeg skjønte ikke at jeg var syk før den der ambulansebåten eller brandbåten klappet til kai. Jeg var delvis mistet på bevisstheten. Jeg husker det var ukomfortabelt å kjøre båt og ligge I bånden av båten. Og så kom jeg inn til land I... Hva det Grimstad? Så ser jeg ambulansen. Jeg ser en gul bil. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har vært med å klappe folk på skulderen eller tenke å sende folk videre. Og så takker jeg ja til å bli trillet på båret de siste 50 meterne. Cirka 50 meter var det fra brygget bort I ambulansen. Da skjønte jeg Inge. Nå det dårlig. Så det var ikke noe oppskjort for meg å gå selv. Og så ble jeg bare dyttet inn I en fantastisk trakt. Norsk helsevesen, blålysklubben, som jeg jo har vært en del av og på, siden jeg gikk ut av politiskolen I 2000, eller politihøyskolen. Jeg har vært frem og tilbake mellom reiseliv og politiet, og det fantastiske teamworket som og så ble jeg bare dyttet inn, og så ble jeg hasteoperert I Arendal. Husker ikke så mye av det, husker bare at jeg måtte svelge en slange gjennom nesa. Det var ganske, ja, jeg husker at det var tøft.
våkna i Arendal. Aldri vært i Arendal før. Og så får jeg beskjed om at Inge, du har en svulst i en stor svulst i tarmen din. Den har vi tatt ut. Vi tror du har kreft. Og da startet jeg grunnen kreftekspedisjonen min. Men det var ikke noe nullpunkt. Det var ikke noe krise, egentlig. Ok. Ja, men jeg tar den da. Det var fravær av nullpunkt, men det var følte meg godt ivaretatt. Tenkte jeg, ok. Jeg har mottatt. Da tar jeg den. Jeg tar den. Kjente det. Så gikk jeg inn i en usikker periode. Nyoperert. Masse undersøkelser. Sommerferie. Masse praktiske ting. Mye vondt. Jeg var jo blitt sprettet opp da. Jeg pleier å si jeg ble sprettet opp fra navlen til brystvorten. Det var ikke helt sant, men det føltes sånn. Og det siste året har vært en fantastisk tid, egentlig. Det har vært intens. Det har vært intense 15 måneder. Utrolig vakkert, egentlig. Fascinerende. Så går det litt tid. Tidslinjen er litt sånn. Jeg husker ikke. Men tiden går. Det går noen dager, noen uker. Jeg får svar. Jeg har spredning. Jeg har spredning til lever. Jeg har spredning i tarmene. Nye undersøkelser. Det er ikke bare svulsten. Svulsten hadde stoppet tarmene mine, så symptomer blir jo ja, at det er akutt stoppet da, i tarmsystemet. Så svulsten blir for stor, så stopper maten, og så vil kroppen bli kvitt. Spredningen har kommet fordi det er vanskelig å oppdage tarmkreft. I hvert fall, ja. Så da blodet går fra tarmene inn i gallegangene, inn i leveren. Leveren er filtret i kroppen. Så sånn sett så virker det som det skal. Leveren min er det svulster. Men en fantastisk tid, Erik. Du, det må jeg si. Så mye glede, så mye kjærlighet, så mye omsorg. Det å ikke mestre. Det å være usikker. Det å kjenne på utilstrekkeligheten. Kjenne på håp. Jeg har aldri egentlig kjent. Ja, jeg har kjent på håp. Jeg har kjent på ønske. Vi snakket om lagspillet. Det verste, vet du, med å få kreft, det er egentlig ikke å få kreft. Det er liksom det er alle rundt som blir så redde og leise. Det har gått helt greit. Det har gått egentlig vært fint. Men det har vært vanskelig å se på de rundt meg. Særlig den fasen innledningsvis hvor jeg ikke visste. Altså, tarmkreftens spredning høres jo brutalt ut. Det er jo brutalt, men det kan jo gå bra. Sånn. Jeg tør på beina. Status nå er bra, ikke sant? Det var bra å ligge på sykehuset i Arendal. Kjempefine folk. Uken etterpå, barna ble tatt hånd om. Sommerferien fikk en annen vri. Akkurat fått meg en ny jobb. Drømmejobb. Ringe en uke etter at jeg signerer arbeidskontrakt.
så ligger jeg nyoperert på sykehuset i Arendal. Tenk på hvor kontraster da. Fy faen for et spenn. Hæ? For et spenn i euforien over å få den jobben. Jeg virkelig, når turen vår ble utsatt, så begynte jeg å lese stillingsannonser, ikke sant? Det sto jo ikke i menyen at jeg skulle ha jobb i staten. Men så ble det lyst ut en stilling på det nye beredskapssenteret i politiet. Koordinering mellom beredskapstroppen, bombegruppa, politihelikopterne og krisegissel. Å være logistikksjef for den gjengen der, som skal ut og redde liv. Det liksom, det drømmejobben. Det toppen, liksom. Jeg kan bruke alt jeg har lært da, som portfarer, som innsatsleder på Svalbard. Jeg kan bruke alt jeg har lært om logistikk. Jeg har ramlet over en master i sikkerhetsledelse med vekt på logistikk da. Altså, jeg kaller det master of disaster. Altså, hvordan unngå at det går gærent, hvordan takler det når det går gærent. Jeg har fått lov å dyrke det da. Det er en del av reisen min at jeg har blitt interessert i det. Og så ligger jeg en uke etterpå, og så når jeg ringer den nye sjefen min, så sier jeg, hei Ola. Jeg ligger nyoperert i Arendal, jeg har fått kreft. Jeg vet ikke hva som skjer. Eller jeg tror jeg har fått kreft. Det var jo ikke bevist, det var ikke, ja. Og så går jeg inn i en periode med masse usikkerhet, og det synes jeg er greit, altså. Nå skal jeg dra den litt. Jeg tror jo på mange måter at det å takle usikkerhet, det gjør vi veldig forskjellig. Og kanskje er det sånn at de polfarerne, eller de som har vært i forsvaret, eller de som i hvert fall fortsetter i den bransjen, da, kanskje takler usikkerhet litt bedre. Det å tenke smart, da. Det å være litt glad hver dag. Ja. Fantastisk. Jeg brukte fornavn på alle de jeg traff. Og det blir jo sånn, du ligger en uke eller to på sykehus, så treffer du veldig mange mennesker. Jeg bruker fornavn. Det å se det med øya. Det å ha en hyggelig stund. Selv om man syk, så trenger man ikke være syk hele tiden. Man trenger ikke å definere seg som syk, selv om man har kreft, eller er nyoperert. Så den kreftekspedisjonen har vært, den har vært overraskende fin, egentlig. Berg- og dalbane, ja da. Masse vanskelige øyeblikk, men også utrolig mye vakre øyeblikk. Det å takle, komme tilbake, det å kjenne på vennskap, det å kjenne på å få hjelp. Det gjør seg sårbar. Jeg tror det er veldig utviklende, for det er bare veldig personlighetsutviklende å være i en posisjon hvor jeg faktisk trenger så mye hjelp så lenge. Tro og tvil. Så får jeg etter hvert vite at det er spredning. Etter hvert jeg begynner å jobbe ganske kjapt. Få komplikasjoner etter operasjon, buken revner, innvendig, mye smerte. Men det er jo helt greit på mange måter. Det verste er egentlig de rundt. Usikkerhet, og så kan du si, åh, det er jo dramatisk, og hvordan føles det jo liksom. Jeg fikk aldri en sånn, og nå skal jeg dø. Men jeg er sånn, må stå på litt for å overleve. Jeg er egentlig ganske likt med et par av de situasjonene jeg har hatt i, på noen av de ekspedisjonene som ikke har gått så bra, eller som har gått som de skal da. Kanskje ikke nødvendigvis for meg selv, men for de rundt. Jeg sto jo i 2015 på Everest, under det store jordskjelvet i Asia, som var det største jordskjelvet i Asia på 80 år. 7,8-7,9 på Richters skala. 8-9000 mennesker som dør rundt meg. Ok, må stå på litt for å overleve. Og den feelingen jeg fikk nå også. Ja vel, da får vi gjøre det vi kan da. Gjøre det vi kan i min sektor. Og det jeg kan gjøre ved å være syk, det å få kreft, det er å være litt glad hver dag. Stå i det. Ta små skritt. Sette ut en kurs, og så bare ha det, ja, de små tingene. Da. Litt er mye, sier du. Ja, men det er det når du ligger nyoperert i Arendal. Det å få noe kaldt å drikke, det å få et fint smil. Gode samtaler. Så det er grunnen det jeg har gjort hele veien. Det har vært min oppskrift. Da. Det er, hva er status nå? Status er veldig bra. Men jeg vet ikke hvordan det er om en uke eller om en måned. Status er bra. Mm. Så vi snakket om hva har vi med fra forsvaret, hva har vi med fra aspirantene, hva har vi med fra polferdene. Jeg har med å gjøre det beste ut av situasjonen. Det å tro på at det går an å ha det bra. Og så har jo det siste året vært en reise med en del oppturer og nedturer. Men jeg er veldig trygg på at det går bra. Det skal gå bra. Medisinering. Men det tøffeste er ikke å få kreft
i tarmene med spredning til lever og usikkerheten rundt det. Og kanskje liksom, det tøffeste å se de rundt, det å ikke strekke til. Mm. Ikke strekke til for barna mine. Ikke strekke til for de rundt. Se på andre sin smerte. Igjen, lagspill, ikke sant? Det ganske rart. Jeg tror vi mennesker jeg tror det ganske unisont folk som enten den der krig eller krise, og hva det de husker? Nei, hvorfor strekker vi oss? Vi ser de som får heltemedaljer, eller de som gjør råe ting. Det gjør det jo sjelden for seg selv. Jeg tror man gjør det for laget. Man gjør det for de andre. Mm. Ikke sant? Nei, jeg gjorde det ikke for meg. Jeg gjorde det for laget mitt. Mm. Derfor tok jeg den sjansen. Du sa det i sted med rehaben. Nullpunktet ditt. Du følte at du hadde sviktet de nær deg. Ikke sant? Det derfor jeg spør, ikke sant? Har du sviktet deg selv? Nei, ok, du sviktet de. Du sviktet de som hadde gitt deg tillit. Du sviktet familien din, vennene dine. Og den følelsen har jeg kjent på. Den kjenner jeg på i dag også. Nå har jeg fått gått gjennom flere operasjoner, jeg er på jobb, men følelsen jeg av og til får ikke strekke til, det den tøffeste. Ja, det er gjerne fordi du har hatt rollen om å ta vare på de rundt deg. Nå er det, du har, så til de grader da, ikke sant? Du har vært den som har reddet liv, du har vært en super, i min verden har du vært en super pappa, ikke sant? På måten du har tatt vare på gutta dine opp gjennom alle de årene og gitt dem fantastisk mye kjærlighet og fantastisk mye opplevelser og vært til stede for dem og fulgt dem opp med lekser og fotballtreninger. Og du har jo vært en som har vært lid på veldig, veldig mye. Og så plutselig så får du en sånn diametralt motsatt rolle. Ja, og samtidig så det, ikke sant, altså, det blir litt hopp og sprett, men det blir jo en ny stor operasjon på nyåret. Ikke lov å løfte mer enn en halv kilo i en måned. Altså litt kaffekoppen. Det å være til stede, men også det nå kanskje å gi de rundt sjansen til å være viktig også. Mm. Ligge på sykehus under koronatiden, gir jo veldig, veldig mange fine muligheter. Jeg har fått sett alle Tarantino-filmene i stigende rekkefølge etter hverandre. Er det ikke fantastisk? Hæ? Når i ellers i livet har man tid til det? Ligge nyoperert på et sykehus og ingen kom på besøk på grunn av korona? Ja vel. Så du sitter der da, og ligger der og tenker at fy fader, dette var ille. Nei, vet du hva? Fantastisk, og jeg må si at det er jo hele den der greia da. Med å få lov til å gjøre noe annet, det å glede meg. Jeg hadde aldri sett de filmene på rad. Hvis det ikke hadde vært for dette her. Og barna mine også hadde aldri fått lov til å bære. Første handleturen jeg hadde etter noen uker på liksom, sykehus og være hjemme og sånn, så var det guttungen Styrke etter den eldste som bar alt sammen. Tok ting fra hyllene, putta det i sekken. Jeg sto med hendene i lomma. Han fikk en unik mulighet da, til å vise omsorg for faren sin. Han gjorde det. Den hadde aldri oppstått da. Det er jo det som har vært så fint, Inge, at du har jo klart å tenke. Man kan lese om disse tingene, om hva som er en god holdning, en god innstilling i noe som er vondt og krevende. Men du har gjort det på en så fin måte i praksis da, som er vanskelig å etterleve, tror jeg. Det vakre er jo at den tøffe, barske, beinharde fyren jeg så i aspiranten i Trandumskogene, han har tillatt seg å være, det har vært vanskelig for deg, men du har tillatt å være sårbar, tillatt deg selv å være sårbar, du har tillatt andre å være gode og snille mot deg. Det har det sittet litt inne for deg, men det å tillate at venner også kan få lov til å stille opp for deg, ikke sant? Det har sittet litt langt inne, men så har du klart det sakte men sikkert, og så husker jeg jo en av våre turer i forhold til forberedelsene til denne vinnlige turen, og har jo vært sånn... Ja, nå kom jeg på noe annet som kanskje var enda sterkere. Jeg husker vi gikk i relativt dårlig vær til en eller annen greie i Nordmarka. Jeg husker ikke hvor vi gikk. Vi gikk for å spise en eller annen middag.
Hvor var det vi var? Sikkert i Kjenningstua. Enten så lagde vi middagen på Primusen selv, eller så snakket vi til Kjenningstua. Ja, det var Kjenningstua som stemmer det. Og så gikk vi mot Kjenningstua, da hadde du... Det var ikke lenge etter at du hadde fått etteropplevd den første operasjonen. Mm. Jeg husker det var så sterkt, fordi at du... I det ene øyeblikket så gikk du og skoglo, altså du lo med hele kroppen, og du smilte og du kunne le av noen dårlige historier. Og en minutt etterpå så gråt du. Mm. Det var så enormt emosjonelt. Mm. Og jeg synes det var så fint da, at denne flotte Inge Meløy kunne liksom vise meg hele. Jeg tok det som en tillitserklæring, at du kunne vise hele spennende. Mm. At du turte å være deg der og da. Og da var det jo kaos følelsesmessig, og det det jo i stor grad fortsatt også. Du vet jo fortsatt ikke liksom, hvor alvorlig det eller hva som skjer om en uke, eller om en måned. Eller. Nei. Du har fått noen nårlige nyheter, og du har fått noen gode nyheter, og du har fått operasjoner som har vært vellykket, og du har fått noen tilbakefall. Og det liksom, du jo fortsatt i en limbo, men selv i limboen da, så det sånn, da er det karakteristisk for deg at du tenker ikke nødvendigvis fortid og fremtid hele tiden. Du tenker ikke på det urettferdige, du tenker ikke på sykdommen. Du klarer å si, hvordan har jeg det akkurat nå? Mm. Og akkurat nå så har du kanskje ikke vondt. Akkurat nå så vet du at gutta dine har det trygt og godt på skolen. Akkurat nå så sitter du i et varmt og godt rom og du prater med en buddy liksom. Status nå jo veldig bra. Og flere burde kanskje tenke, hva status nå? Mm. Spesialavdelingen veldig flinke til det. Hva status nå? Status. Gutta på jobben og operatørene og alle de, hva status nå? Jo, status følgende. Ok. Og så det rart at det mange rare ting. Jeg ikke noe redd for å dø. Men jeg har ikke lyst til det. Jeg har lyst til å leve. Jeg pleier å si at den som er død er ikke synd på. Det de rundt. Og det det som har gitt meg mest smerte. Mm. Og det det som gir meg mest smerte i dag også. I den grad det det. Det er det jeg må jobbe med. For det går fint med meg. Det går bra. Mm. Akkurat nå jeg har mindre vondt. Jeg er ferdig operert. Det ligger ikke noen store operasjoner i pipen for meg nå. Jeg får livsforlengende behandling, sånn per definisjon. Hver fjerde uke så får jeg behandling. Det finnes ikke noe kur mot den kreftformen jeg har. Men jeg utrolig heldig, for jeg har ikke utlagt tarm, for eksempel. Jeg kan slippe en fis. Det er ganske mye glede, altså, seriøst. Det er ganske mye glede i en god fis, ass. De som ikke vet hva det de kan bare... den euforien jeg hadde på sykehus i Arendal etter noen dager og liksom kjenne at systemet virker. Mm. Det husker liksom, du, vi snakket sammen da. Vi snakket sammen dagen etter at du hadde sluppet din første fis. Du var jo glad. Ikke sant? Så det perspektivet her da, det kontrasten igjen, ikke sant? Kontrastene. Mm. Og det går ikke an å ha det skikkelig, skikkelig, skikkelig bra uten å ha det ordentlig dårlig. Det kontrastdelen her. Og jeg søker jo tilbake til naturen. Du sier at jeg går og går. Ja, for meg så har det blitt... Naturen en viktig arena. Når jeg var nyoperert i fjor høst, klarte ikke... Da var det litt annet enn jeg, når jeg var nyoperert i vinter, fordi ja, det var litt annet opplegg den siste runden. Men da visste jeg ikke så mye om at jeg ikke skulle bære. Og, ja, det ble et... Ja, og sommerferie og ble tatt en andre grep etter hvert da. Men så fort jeg kunne, så tok jeg med meg hengekøya mi i Nordmarka. Og så bare hang jeg opp, og så lå jeg der. Jeg kunne ikke gå, kunne ikke spise, kunne ikke gjøre så veldig mye i fjor. Men jeg hang der, og så tok jeg. Og så når det gått noen uker, så tenkte jeg, faen, hva gjør jeg for noe? Jeg skulle jo til fjells, jeg skulle ha fri, jeg skulle ditt, jeg skulle datt, jeg skulle på tur med deg, vi skulle bare sekke, kunne ikke gjøre noen ting. Så stakk jeg til Femunden, og så leide jeg meg en kano, og så fikk jeg hjelp til å putte sekken min opp i kanoen. Og så padlet jeg, eller bare gikk jeg med strømmen en halvtime, og så lagde jeg meg en camp faktisk. 3-4 dager. Og så bare fisket jeg litt, og så koset jeg meg der. Nei, jeg husker du sendte bildet. Ja, jeg sendte bildet. Du var der noen dager. Ja, var det noen dager, og de
Så for meg da, igjen, jeg kommer tilbake til det, det liksom sånn, tre tingene, lagspill, kontrast til nærhet i naturen. Jeg dyrker nærhet i naturen, det der jeg finner største gleden. Og det det jeg gjør nå også. Derfor så ble det så rart, vi snakket om det i starten av samtalen, nå sitter vi, første gang så sitter vi på en stol overfor hverandre. Kanskje vi skulle hatt med mikken når vi gikk ut og gikk, og så skjønner jeg det at lydmannen gjerne vil ikke ha grus og... Men de beste, liksom, den beste tiden har jeg, beste tiden jeg deler med andre har jeg i naturen. Og det mitt, det mitt dop da. Og så jeg inne i en, innrømmer det at jeg inne i en tøff periode nå, fordi nå på en måte, nå jeg så heldig at behandlingen har virket, svulsten stabil, stabilisert det ordet legene bruker. Det finnes ikke noe kur, men for 15-20 år siden så fantes heller ikke noe måte å stabilisere det på. Så hadde det vært, jeg snakket om 1000 generasjoner i sted, hadde det vært for 900 generasjoner siden, eller 10 generasjoner siden, eller 5 generasjoner siden, så hadde jeg vært død, ikke sant? Mm. Så jeg møtte meg selv litt i dør her, hva det vi gjør, og hvordan har vi utviklet oss? Men for 15 år siden, 20 år siden, så fantes det ikke noe måte å stabilisere svulstene på, så vidt jeg vet om da. Så for meg så handler det jo egentlig bare om å være blidest mulig, og i best mulig form i 10 år. Så kanskje det finnes en kur. Mm. Og nå det ikke noe sånn der, og nå skal vi liksom klamre oss til siste håp, for det går fint. Det stabilisert. Statistikken sier at fra noen måneder til noen år, men så har heldigvis legene mer verktøy, verktøykassa si, og, så det liksom viktig å si, jeg sitter ikke her og driver og dør, liksom. Men jeg har en spredning på en liksom sakte voksende svulst, som jeg gjerne skulle vært uten. Men samtidig så har det vært utrolig viktig å få det også da. For den reisen og den utvikling, personlige utviklingen min har jo har vært veldig, har vært fantastisk. Og nå er det hverdagsekspedisjonen. Det å få den til å gå opp. Det å takle hverdagen og gå på kontinuerlig kreftbehandling. Den har jeg nok undervurdert. Jeg begynte å jobbe igjen full rulle i august, ikke sant? Sykemeldt noen periode etter operasjoner og sånn, og så bare rett på klakk, ikke sant? Det var ikke helt der da. Det å tørre å si fra. Det å si fra, og det liksom paradoks da. Jeg har ikke hatt én søvnløs natt der på grunn av kreftgreiene. Ikke én gang har jeg ikke fått sove på grunn av spredning eller kreft. Eller. Men det som har holdt meg søvnløs er jo ikke strekket i på jobben. Ikke strekke til på de rundt meg. Så jeg blir fascinert. Den merkelige mekanisme. Jeg burde vært søvnløs fordi at jeg stått in the shit, liksom. Det er ikke det som gjør meg søvnløs. Det som gjør meg søvnløs er ikke strekke til. Jeg tror det var noe av den tanken, noe av det du beskriver, da. Vi har snakket om det før, og derfor jeg vil ha drådningen. Det det mange av de sier, de som går kunk eller går på trynet, sier at nei, det var skuffe de rundt meg. Så det å skuffe jobben, og det jo inne i mitt eget hode, det mental reise, de på jobben sin, jeg slapper ingen. Det går fint. Jeg har verdens beste miljø, ja. Verdens aller beste miljø å ha kreft i. Det den der spesialseksjonen med bressetroppen, bombegruppa, helikopterne og krisegissel, og den seksjonen for taktisk støtte da, som jeg jobber i. Jeg ble tatt imot i fjor høst med åpne armer av Torgrim, gamle sjefen på troppen. Fikk naborommet, bare jobb så mye du kan, si fra hva jeg kan gjøre for deg. Dagen før siste store operasjon så sto sjefen for troppen på døra mi hjemme med gave fra gutta og kort. Stå på kampvilje. Kampvilje, som er på en måte, det er grunnpilaren, ikke sant? Ja, det er nydelig. Ola på jobben nå legger forhånden til rette og sier, slapp av Inge. Dette skal vi få til. Vi skal få det til. Men det er jeg som kjenner på utilstrekkeligheten. Så den der sårbarheten som du beskriver. Og derfor så har det vært mye lettere for meg å ikke møte her i dag. Jeg har tenkt, hva skal jeg få ut av å sitte her og snakke med? Jeg har hatt en samtale med deg før. Ja, ja. Hvorfor skal han her foran mikrofon? Nei, vi har jo diskutert det frem og tilbake. Og jeg hadde fullt respektert hvis du ikke hadde lyst til å dele den. Og så tenker jeg at en del av meg sier at nei, hold den for seg selv. Ikke gå ut med det, Inge. Mm. Og så er det en annen del av meg som sier at det må Inge selvfølgelig få lov til å bestemme selv. Men Jeg tror jeg nevnte for deg at jeg tror noen kan ha glede av å høre på din historie. Altså det er måten du takler på som jeg synes er beundringsverdig og som kan inspirere noen. Jeg tror ikke man skal forvente at folk takler på den måten som du har, fordi du er i min verden beinhard i huet, og det er ikke å være tøff og hard,
Men du tør å undres, hva er det jeg kan tenke nå, sånn at jeg takler det stadig vekk litt bedre. Og det er fint. Bare, jeg husker måten du rundet turen på. For da kunne jo ikke vi gå på tur. For du hadde vært, du var jo syk. Så møttes vi ikke så fryktelig lenge etter at du hadde fått diagnosen på sånn burgersted i Oslo. Ja, det husker jeg, fordi at du spurte, er det noe jeg kan gjøre for lenge? Du sa bare, hva som helst. Så sa jeg, ja, det er noe du kan gjøre. Du kan kjøpe den første burgeren, når jeg har tarmer som kan klare å ta det imot. Stemmer. Det sa vi allerede mens jeg lå på sykehus i Arendal. Du spurte, kan du gjøre noe for deg? Så jeg, nei, barna har varetatt, det går fint, sykehuset fikser det. Så jeg, vet du hva? Si at du skal spise den første burgeren med meg. Jeg vet ikke om det blir om 2 uker eller om 3 måneder, jeg vet ikke når det blir. Så ja, men det gjør jeg. Og den skal være på døgnvill. For der har vi spist burger en gang før. Den er god. Og den er skikkelig, skikkelig, skikkelig god. Og da gjorde du noe for meg. Og det er liksom det der... Det å vite at man går til noe som er bedre. Jeg er ikke så opptatt av hvordan jeg har det. Men jeg er utrolig opptatt av hvor jeg er på vei. Å vite at jeg er på vei mot den burgeren. Ja, ja. Kommer ikke i morgen. Kommer ikke om en måned. Men kommer når jeg har tarmer som kan ta imot en burger. Jeg klarte ikke å spise pomfrin da, det var greit, men jeg spiste burgeren. Og det gjorde vi. Men nå avbrøt jeg det, Erik, så nå er det din tur. Nei, men det var for meg, jeg får tårer i øynene når jeg tenker på det, for den burgermiddagen der, den kommer jeg til å huske resten av livet. Fordi du snakker om utilstrekkelighet, jeg har jo følt mye på utilstrekkelighet i forhold til deg, hva kan jeg gjøre, og jeg er kritisk om meg selv, om jeg har gjort nok, og så videre. Så husker jeg, vi tok den burgeren. Og så var jeg usikker på hvordan jeg skulle spørre hvordan du hadde det. Men på en eller annen måte så formulerte jeg et eller annet spørsmål som gjorde at du fortalte at du syntes det var krevende. Og jeg husker du felte noen tårer inn på det burgerstedet der, og vi hadde med en annen kompis der også. Vi var 3 stykker. En felles venn av oss. Og så var jeg litt usikker på hvordan jeg skulle formulere det, for plutselig så ble jo selvfølgelig turen helt ubetydelig. Ikke sant? Den ble, i den store sammenhengen, og med din sykdom, så ble det bare, det ble jo bare det ble. Så, men jeg hadde lyst til å få en closure på det, som var en detalj, men jeg husker ikke hvordan jeg formulerte det, men jeg sa på en eller annen måte da at, Da blir det ikke noe tur. Og så husker jeg at du sa veldig sånn bastant, turen går, Erik. Turen går. Ja, ja. og i det, du så meg rett i øya og sa turen går, og da ble jeg veldig usikker, for jeg skjønte ikke hva du mente. Fordi du kan jo ikke gå, og jeg skulle jo belage meg på... Og være med deg. Det er jo du som kan dette her, og det er du som skulle være guiden, og du var ansvarlig egentlig for hele turen. Og så sier du noe sånt som at turen går, du skal gå for oss begge. Jeg skulle gjerne hatt det der på bånd, for jeg husker følelsen, og den følelsen var overraskende, og så var det en sånn at jeg kjente på at jeg måtte switche om hodet relativt raskt. Og jeg husker at du strakk frem hånden på et eller annet tidspunkt der. Og jeg handshaker deg på at turen går, og jeg handshaker deg egentlig på at da går jeg for oss begge. Og det var noe vakkert i det da. Fordi da følte jeg kanskje for første gang på lenge at jeg kunne gjøre noe for deg. Ja, ikke sant? Fordi jeg følte ikke at jeg kunne være der så mye på sykehuset, eller liksom, jeg kunne ringe deg, eller jeg kunne sende deg noen meldinger, eller jeg kunne ha deg i tankene, men da følte jeg liksom at, åh, kanskje jeg kan gjøre noe for deg. Og jeg vet at det er en ekstremt krevende tur. Og hvis jeg kan gå den for oss begge, så føler jeg at jeg kan i hvert fall gjøre en solid innsats for å
både få ned risikoen som du er så glad i, som jeg også skjønner viktig, og at jeg kan liksom stå litt opp for oss begge, og så gjøre den turen da, for deg. Mm. Fordi du, jeg vet hvor mye disse turene betyr for deg, og jeg har ikke vært på sånn tur før, så hvis jeg kan gjøre det, så tenkte jeg, åh, kanskje jeg kan hjelpe Inge litt med å kjempe meg gjennom forberedelsene, og kjempe meg gjennom en sånn tur, og at han vet at da går jeg for han. Så bestemmer vi oss da for at jeg skal gå alene. Så snakker jeg med Lars Ebbesen, som er mannen vår her hjemme i Norge, som står bak hele konstruksjonen egentlig. Så sier han at jeg skjønner at du skal gå alene, Erik, og vi skal lage et opplegg sammen med Inge på hvordan du skal forberede deg. Og vi må gå gjennom en masse papirer. Og vi må fylle ut, fordi du må på en måte bli godkjent for å kunne gå en sånn tur alene. Da husker jeg at øverste spørsmålet, eller et av de øverste spørsmålene på alle de papirene som skulle fylles ut for å liksom bli godkjent for å i det hele tatt få starte, var navnet på ekspedisjonen. Så Lars spør, hva skal ekspedisjonen hete? Og vi har ikke kalt ekspedisjonen for noe. Vi har ikke satt noen navn på den. Men der og da så blir det bare krystallklart i hodet mitt. Ekspedisjonen skal hete For Inge. Og det funker på engelsk også, for den greia var vel selvfølgelig på engelsk. Og Lars kjenner deg godt. Så blir det stille i andre enden av telefonen, og så sier han, nå ble jeg rørt. Nå ble jeg rørt her, ikke sant? Det som er fantastisk. Da ble det veldig, veldig mye tårer her. Ja, det som er fantastisk er jo det laget, sant? Vi sier at de som gjør de råeste, de gjør det for laget, ikke sant? Og da strekker vi oss lenger. De fleste mennesker i livet vil strekke seg, eller i verden vil strekke seg ekstra langt for de rundt seg, i forhold til seg selv. Den turen fikk også en annen mening for deg. Åja, nå har den en helt annen mening. Den har en annen betydning. Det du har vært med hele veien i forberedelsene, ikke sant? Du la jo et løp for meg, at hvis du skal gå alene, så skal du gjennomføre disse turene her, Erik. Jeg har vært ganske streng med deg siste året. Ja, din ref der vi startet samtalen, Inge, så har jeg følt meg som en aspirant. Jeg har fått kjørt meg litt, og jeg skal innrømme det at i perioder har vært litt lei av å være, kalle læregutten, eller en som har utilstrekkelighet på en helt annen dimensjon enn det du har opplevd, men jeg har liksom hele tiden følt at jeg har hatt så mye å lære, og jeg har hele tiden følt at jeg har hatt med meg guider som kan så mye mer, så jeg har følt at jeg hele tiden måtte strekke meg på en tidvis litt ubehagelig måte, men alt i alt så har det jo, jeg har jo gjennomført opplegget til punkt og prikke, bortsett fra en Finnmarkstur som jeg måtte kaste inn håndkle på grunn av at jeg fikk en strekk i et kne. Men den kompenserte vi med en annen tur. Men det å strekke seg, er ikke det vi ber folk om å gjøre da? Vi ber jo folk om å sette seg håret til mål, vi ber dem om å strekke seg, det å tørre å drømme stort. Det å liksom ikke være så redd for å feile. Absolutt. Så jeg har jo fått lov til å leve i puddingen som vi har snakket mye om, både som mentaltrenere og håper å si i livet ellers. Så absolutt altså. Det har vært mye lettere å la være, ikke sant? Og hvis det nå går bra, så har du jagge jobba for det, ikke sant? Og hvis det ikke går bra, hvis du så har jeg jobba for det også. Så har du jobba for det da. Men da har du i hvert fall prøvd. Ja. Og det er etter beste evne. Jeg er faktisk stolt da. Nå kan jeg kjenne på, for nå nærmer det seg fryktelig forhåpentligvis. Nå er det en uke til avreise, så nå er det på tide. Nå skal du ut og mestre. Nå er det mestring. Ja, fikk jeg en litt dårlig nyhet i går, som ble en liten sånn hiccup. Men vi får håpe at det ordner seg. Vi husker hva jeg sa på den burgerschapa, turen går. Så det ordner seg. ja.
Ja, det noen papirer på, for å komme til Chile som ikke orden forløpig, så jeg håper at ambassaden kan hjelpe meg. Men turen går, om jeg så må snike meg inn via Argentina. Men nei, da, turen går, den en symbolsk, så, altså turen i seg selv, den jo... Man kan jo hvor mye betyr det og hvorfor liksom du driller meg mye på hvorfor skal vi gjøre en sånn tur og det har jeg nok det et sammensatt komplekst svar men nå har det som du sier nå har den fått en annen dimensjon og jeg drar den jo så langt at jeg tenker hva vi fyller livene våre med. Det kan vi mene mye om, ikke sant? Mm. Og jeg strekker den så langt som, hva et meningsfullt liv? Ikke sant? Mm. Noen skjønner konseptet med å være på tur. Andre skjønner ikke bære av det. Men jeg tror vi skal være forsiktige med å dømme hvordan man velger å, liksom, hvordan man velger å leve. Da. Det skal man være forsiktig med å dømme. Fordi det meningsfulle og det meningsløse er liksom, for meg er det veldig ullent altså. Og når du blir alvorlig syk så blir det sånn voldsomt perspektiv ikke sant? Så jeg har jo følt med deg og jeg har syntes synd på deg og jeg har følt på urettferdigheten men samtidig så har jeg når du har, spesielt etter liksom første runde, når du liksom følte kanskje at du hadde bare, vi snakket om, jeg husker at det var som, jeg vet ikke om jeg kan se gutta mine vokse opp. Hadde en feeling på at du var redd for at det kunne gå 2-3-4 år, og så var du død. En periode så visste man jo ikke det, altså en veldig kort tidsintervall, jeg fikk jo ganske raskt vite at det var sakte voksne, og at overlevelsetiden var lang. Men det jo noen uker, det var en periode, den første måneden var jo der. Altså, ja. For å vite at du får spredning, og så jo sånne undersøkelser på en sånn måte som gjør at det tar tid da, og dette det veldig mange som står i. Veldig mange står i alvorlig sykdom ja. Og ikke vet utfallet. Ja. Og det da jeg tenker, det da vi må være sterke. Det da vi på en måte, det har motstand mot motgang da. Det blir motgang i livet, Erik. Det skal være motgang, ikke sant? Og sikter du høyt, sånn som du har gjort nå sikter du på å gå solo til Sydpolen. Jeg sier det høyt, jeg sier det her. Solo til Sydpolen. Du blir andre mann i historien som går fra coastal start og leine inn til Sydpolen helt uten støtte etterforsyning. Det var en som gjorde det før deg, og det Erling Kagge, som har gått helt alene, og du sikter ekstremt høyt. Noe som igjen gjør at fallhøyden kan bli desto høyere. Det mye lettere for deg å ta den ok, Inge blir syk, kunne ikke være med, det rå vi. Jeg tar en litt sånn, jeg safer den litt, ja. Jeg tar en litt mer sånn mainstream tur. Ja, jeg kunne ha gjort det, men nå er det jeg skulle si at det er det som på en måte har beroliget meg, eller ikke beroliget meg, men gitt meg noe trøst i det vanskelige du står i, er at hvis det var sånn at du bare skulle ha noen år igjen, da, og jeg visualiserte at du døde, det skal vi alle, men jeg visualiserte at det gikk ordentlig galt veldig fort. Ja, det vet man jo ikke en periode. Og jeg visualiserte at jeg holdt en tale i begravelsen. Og trøsten min var at jeg kunne si at Inge har turt å leve. Jeg har turt å leve. Og jeg lever, og jeg glad, jeg elsker å leve. Og, det, og den der at du har levd så intenst, da, som du har turt å gjøre, som drømt med øynene oppe, som du sa. Det var trøsten jeg hadde i det brutale, da. Det jo vakkert, det. Men så det noe sånn at med tarmkreft, og jeg må faktisk rett og slett på do, sånn det. En liten kan vi skru av. Faen meg, sånn det altså. Gå på do. Jeg tilbake om 3 minutter. Og det da... Jo, ja. Da var vi tilbake, Inge. Vi er tilbake, ja. Du fikk gjort ditt. Fikk gjort mitt. Det slo meg da du gikk ut døren fra studio her, at de gangene jeg må bryte av en coaching-samtale, ja. Så slår det meg at det er ofte veldig bra.
Fordi det, når man i en samtale, nå ikke dette en coaching-samtale, men jeg kan relatere det til det, og det sånn at når jeg får brutt den opp, så får jeg en annen tankerekke. Jeg får noen andre input. Så hvis jeg må bryte av en samtale fordi jeg må på toalettet, og kommer tilbake, så har jeg alltid en eller annen inngang, eller en tanke, en refleksjon, som ofte passer bedre enn med bare drar igjennom den. Du ikke redd for at magien blir borte da? Det kan jo bli det hvis det blir sånn brutt. Det kan være uheldig også selvfølgelig, men veldig ofte så slår det meg at det er bra å bryte opp litt igjen. Og det som slo meg nå, når du var borte i et par minutter, var jo at jeg synes du er Nå ble det ikke så klart, Rikard. For nå rakk jeg å begynne å tenke. Men det er en sånn... du lever intenst, er en tanke jeg fikk. Altså, du lever intenst, og så får du denne sykdommen til liksom gjør det enda mer intenst. Men det jeg liker er at intensiteten handler også om å evne å skru av. Intensiteten din tilsynelatende er altså sånn at du klarer å nå polpunktene, at du står i sykdommen. Men du sa noe tidligere i samtalen som jeg tror er utrolig viktig, og det er at når du drømmer, så du har gitt deg selv tid til å reflektere. Så det kan virke som, kanskje fra utsiden, at du alltid er på tur, du alltid sikter mot et mål. Nå er du på kreftekspedisjonen, som du sier. Men selv om du har fått til spektakulære greier, så har du i din hverdag også hatt mye ro. Du fyller den ikke med masse telefon, du ser ikke så mye på TV, du bruker altså film. Altså jeg husker når vi snakket om, hvilken serie... Den der TV-serien som alle hadde fulgt opp oss i, den HBO, hva heter den? Med noen drager og noe greier. Game of Thrones. Ja. Du hadde jo ikke vært i nærheten av å se disse seriene, så sier jeg, har du ikke sett Game of Thrones? Men det jeg var jo i utgangspunktet skeptisk til den, og så jeg den, og så elsket jeg den, og så bare sånn. Det er masse du ikke har fått med deg av det veldig mange fyller hverdagen sin med. Og det er bare, jeg hadde lyst til å poengtere at vi må tørre innimellom og bare være også. Da. Og det er den du har gitt deg tid til. Du har gitt deg tid til å tenke over situasjoner, tenke over drømmer, tenke over hvordan du lever, og så korrigerer du utenfor at du gir deg tid til refleksjon. Og hvor mange mennesker gjør det? Nei, men takk hvor mange mennesker er det som faktisk tør å tenke? Liksom? Men det fine også med å få kreft er å få gjort andre ting. Jeg har nå sett alle. Game of Thrones. Jeg ser alle seriene. Altså, ligger på sykehus i Corona Times. Men du har ikke sett Band of Brothers enda? Nei, ikke sett enda. Men jeg ser ikke på TV fra april til oktober. Da er jeg på tur, eller går i skogen. Men november når det regner, og kanskje januar før det er skiføret, da kan jeg se på TV. Eller når man ligger på sykehus og har kreftoperert. Så nå, Erik, og det er jo ikke bare sorgen å bli syk. Ikke sant? Det er jo egentlig nytt perspektiv da, så nå har jeg sett alle, og vet du hva, jeg så dem bare i en smell i februar. Ikke sant? Det er jo et privilegium å ikke skulle noe en hel måned. Tenk deg det, når var det du sist gjorde, altså en måned fikk jeg ikke lov å løfte mer enn en halv kilo. Hva gjør du for det da? Lise bøker, lise film. Det er jeg på en måte ikke har tatt meg tid til. Og det likte du? Likte du å sitte og se på Game of Thrones? Ja, Game of Thrones, ja, er jo gjerne. Det var helt fantastisk. Ja, den traff meg jo. Der koste du deg. Hæ? Der koste du deg. Ja, ja, veldig, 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 veldig. Så det skjønner jeg veldig godt. Og så slapp jeg å vente på nye episoder og nye sesonger og spoilers, og de hadde jo bare, det tok alt sammen i februar. Rødt. Og det gir deg en god opplevelse. Men hva er det, hvis du skal pinpointe, og jeg vet at mange eventyrer ikke liker å få det spørsmålet, hvis du skal pinpointe en opplevelse som du synes var veldig sterk, altså det er sterkt, du synes sikkert det er en fin opplevelse å se Game of Thrones, men hvis du skal virkelig pinpointe en sterk opplevelse av disse turene du har gått, vil du, tar du den utfordringen forresten? Jeg tar det, men du får et langt svar.
Kjør på. Alle de turene jeg har gått har vært å være ekstremt til stede underveis. Og det har vært turen. Så når jeg kom fram på Sydpolen med den gjengen min på nyttårsaften i 2005, så var det egentlig ikke noe sånn jubel. Det var ikke noe sånn, for vi hadde hatt det så fantastisk underveis. Ja. Nordpolen også, masse fjell, alt det der. Men det en tur som skilte seg ut veldig. Og det Everest. Fordi Everest så ekstremt målbart. Har du vært på toppen eller ikke? Så der, det var en annen type tur. Det var en prestasjonstur. Everest var en prestasjonstur. Og jeg var jo der i 2015, når det store jordskjelvet var. Alle sammen måtte dra, og masse, masse mennesker som døde, og den historien der. Og så dro jeg tilbake inn i 2017. Så jeg sa ikke farvel til Everest i 2015, når jeg gikk ut dalen, og det store jordskjelvet hadde vært, og de 8-9 tusen menneskene i det området var døde. Da var det jo en katastrofe, ikke sant? Da sa jeg bare på gjensyn. Jeg skulle tilbake, jeg visste det. Og Everest har blitt en sånn ekstrem, liksom, eller toppen av målet. Det til og med en som kaller foredraget sitt, det tror jeg, som har vært der. Toppen av målet. Og for meg så har alltid veien vært målet. Hvis jeg skulle ut i Nordkapp, så hvorfor trengte jeg gå 4 måneder på ski da? Vi kunne tatt bussen, liksom. Vi kunne flytt i Hammerfest og sånt. Så veien er jo målet. Og samme er det med livet også, ikke sant? Hele livet er bare en omvei til graven. Det er jo det. Det er veien som er målet. Og den debatten tar jeg gjerne, liksom. Målet er jo ikke grava. Men på Everest, så er toppen målet. Punktum. Sånn er det bare. Og derfor så ble det en sånn avviktur. En virkelig avvik i min liksom turportefølje. Ja, for de som sier at veien er målet på vei til Mount Everest, de ljuger litt, tenker du? Ja. Ja. Jeg enig med deg. Mitt perspektiv det, og jeg diskuterer det gjerne, men det veien og målet. Og jeg kjenner folk og gode venner, og folk som har snudd på sydtoppen, folk som ble syke i Lotseveggen, de kom hjem. Og det første jeg, vet du, første jeg fikk vite, eller så, åja, Everest, ja, kom opp eller? Kom opp eller? Og det første en av de andre i polfaremiljøet sa at man kan si noe, Randi Skau. hun var jo, hadde vært på Everest, og så hadde jeg, etter Everest i 2015, når det ikke gikk så bra, på grunn av alt det som skjedde, så hadde jeg et stort 40-årslag ved feire av livet. Og Randi var med, og så holdt hun en liten tale, og så det første hun sa til meg var, Everest, tenker jeg, ja, du kom ikke opp, nei. Og det så utrolig beskrivende, det var sagt på en kul måte, for det var ingen som kom på det året. Hun sa det med glimt. Hun sa det med omsorg, da, for det sånn. Så Everest et avvik i turporteføljen min. Alle har sin historie om Everest, alle har sin historie om kreft, alle har sin historie, og min historie på Everest at det tok meg 27 år å bestige den. Og jeg besteg den sammen med Pasang, skjerpaen min. Jeg hadde aldri vært i nærheten av toppen der uten skjerpaen, og det det vi glemmer veldig mange. At bak enhver toppidrettsutøver så står det et stort lag. Bak enhver stor prestasjon så står det mer enn én. Så uten Pasang og uten de der så hadde jeg, og det jeg utrolig takknemlig for i dag, men Everest startet i mørket fra 8000, verdens høyeste leir. Jeg gikk fra sydsiden, originalruta, 1953-ruta. Det to veier. Nå må du ikke putte penger på meg, men nå skal jeg prøve å holde meg til historien. Men det to veier til Everest, sånn røffelig, da, for oss som turister, nemlig det sydsiden, og Nepalsiden, og det nordsiden fra Tibet. Da. Og jeg husker, altså, jeg bare hadde gjort det jeg kunne. Jeg hadde lagt liksom hele, alle erfaringer i potten. Startet i mørket. Vi startet veldig tidlig, for det var en del folk, så vi hadde lyst til å unngå kø, så vi startet klokka 8. På kvelden, akkurat når det begynte å bli mørkt. Oh. Gikk i dønn i mørket. Med hodelykter? Hodelykter, kanskje like greit, for det var jo noen... Når jeg kom ned igjen etterpå, så tenkte jeg, fy faen, var det bratt. Det var bratt, altså. Det var utenfor det som var greit. Det gikk jo bra, da. Å gå opp der i mørket, skifte oksygenflaske på balkongen. Pasang hadde med en ekstra flaske til meg. Gå opp der... Bakken, jeg husker at, og det var 40 minus cirka, men det ble så varm at jeg husker at det kom litt sånn vind rett under sydtoppen, da er det på 8800 meter cirka. Rett under sydtoppen så møtte jeg vinden fra Tibet, så fikk jeg vinden i fleisen, tenkte, åh, så deilig. Da fikk jeg liksom litt vind. Og det rart med det, hvor det, den største faren på de ekspedisjonene er å bli svett, ikke sant? Og det å gå i dundressene. Så gikk jeg oppover der.
klin mørkt. Jeg husker jeg så noen stjerner. Det var ganske klart. Den der ryggen fra sytoppen, jeg... Hvor mange ganger har jeg vært på Everest, Erik? Jeg har vært på Everest 250 ganger. Jeg visualiserte meg den siste der. Jeg hadde en trapp på Kjelsås der jeg bor, hvor jeg hadde stiftet fast de forskjellige delmålene. Camp 1, Camp 2, Camp 3. Snakk om å forberede seg. Jeg har bare gått all in da. Sydtoppen. Etter sydtoppen. Så det ikke så mange hinder igjen. Hvis det ikke kø, og vær ok, da det bare opp til deg selv og skjerpen din. Da husker jeg i mørket der, så på toppen av Hillary Step, som liksom den siste, der på 8800 meter, sånn cirka da. Ikke langt igjen. Så tenkte jeg, jeg hadde sagt det i sønne mine. Jeg sto der bak maska, og det 2 liter oksygen per minutt. Gameplanen med passang var, opp det siste hindret, så cranker vi opp til 4-5 liter, bare akkurat det fra siste klatringen, siste liksom, tekniske delen, i den grad jeg er så teknisk. Opp med oksygen, prestasjon, rett opp, ned igjen. Så husker jeg henne sto på toppen av Hillary Step, så tenkte jeg, hva det sagt til barna? Jeg har aldri hørt om noen som har snudd etter Hillary Step. Da skjønte jeg det. Da skjønte jeg at jeg kom til å klare det. Jeg tenkte den samtalen. Ingen jeg vet om. Jeg har ikke hørt om noen som har snudd. Og da begynte jeg å kose meg. Da skjønte jeg det. Og så kom jeg opp i stummende mørke. Liten lyserand over Tibet. Liten lyserand. Så jeg inn i Tibet. Klokka var 04.40. 22. mai 2017. Så ser jeg, så bare bikker jeg over kanten. Og så hele verden bare nedoverbakke. Det bare nedoverbakker. Og så ser jeg jordkrummingen, og så kommer solstrålene. Og så møter jeg folk som går fra Tibet-siden. Og så kjenner jeg bare på en eufori som jeg ikke har kjent på andre turer. Det var ikke veien som var målet til Everest, vet du. Det var toppen som var målet. Et avvik i mitt liv, og så kjente jeg på det, og så tenkte jeg, hvordan i helvete skal jeg komme meg ned igjen? Åh, fy fader, ass. Og så var det bare nedover bakke etter det, da. Nei, det tydelig med det, det var tøff tur ned. Helt fantastisk. Det bare... Ja, det var rått, ass. Det var rått. Det nesten som man blir hektet, vet du. Så med de rammene jeg har nå da, behandling hver 4. uke, riksen, undersøkelser, så det en fantastisk mulighet til å være på tur i 3 uker. Så det neste store målet mitt nå, det neste april, å dra til Nepal med barna. Jeg har vært i Nepal med barna 2 ganger før. Familien min, begge brødrene mine skal være med sine barn. Mora mi, og noen få gode venner. Og så skal vi gå innover mot Everest. Det mitt neste store mål på turfronten. Så skal jeg lære meg å takle hverdagen først.